Hallo? Hei, hei. Ja, hei, velkommen. Flott å se så mange. Dette er jo litt vemodig. Det er vårt siste, nesten siste i hvert fall, seminar. Det er sluttseminaret til Platon, som har vært et prosjekt som har gått over 5 år. Så jeg har etter hvert begynt å bli kjent med mange av fjesene her, og snakket med flere, jobbet tett med flere, og vi har hatt et veldig sånn levende konsortium, synes jeg er vår erfaring, hvor vi har fått god kontakt og et stort kontaktnett som følger av dette. Så jeg håper jo at vi holder kontakten videre. Det er jo det som er poenget med nettverk, at vi nå kan ringe hverandre og råslå hverandre hvis det er noe spesielt. Det har vært et veldig spesielt prosjekt, Platon. Det heter Kunnskapsplattform, et virkemiddel fra NFR som vi aldri hadde hørt om før, og som det ikke har blitt flere av heller. Vi vet ikke hvordan vi skal tolke det. Men der driver de jo med veldig mye for tiden, så jeg tror kanskje det er litt, lagt litt på is. Men vi har hatt mye samtale med NFR. De virker fornøyde og er veldig fornøyde med rapportene våre. Så jeg tror dette har vært en positiv opplevelse alt i alt. Det som var litt spesielt med dette prosjektet var at vi hadde noe som heter følgeforskningsprosjekter. Og det er prosjekter som ikke vi tildelte midler i starten av prosjektet i søknadsprosessen, men som skulle ligge på vent til det kom noe som var veldig aktuelt, som det brente å få svar på. Og det tildelte vi da underveis. Og et av de prosjektene skal vi starte med i dag. Og det er et prosjekt om hvordan man kan lagre karbon i trevirke. Og det er NIBIO-forskere som har jobbet med det prosjektet, og også FNI-forskere. Det er to fra NIBIO som skal legge det frem i dag. Det er Marie og Gry. Så da ber jeg dere bare komme opp. Står jeg litt i veien, kanskje? Det funker ikke. Der kommer jeg. Hei, jeg er Gry. Dette er Maria. Vi har vært med på, og jeg har vært med på dette følgeprosjektet, økt utnyttelse av trevirke og treavfall i Norge, effekter på klima og samfunn. Det er to hovedkapitler. Det ene går på skog- og trenæringens rolle i bioøkonomien. Det skal vi ikke snakke om. Vi skal snakke om det andre hovedkapitlet. Men vi har representanter for det andre kapitlet her, Erlend fra Cicero. Før jeg har også vært med å skrive dette kapitlet, så hvis dere vil vite mer om det, så kan dere lese rapporten vår som er publisert, eller snakke med Erlend. Vi skal snakke om fremskrivinger for trøprodukter. Litt komplisert figur. Dette er netto årlig endring. Dette er hovedfiguren for Norges klimagassregnskap fra arealbrukssektoren. Noen kaller også skog- og arealbrukssektoren. På stammespråk så blir det niren fra Lulus og F. Det er mye stammespråk her. Vi prøver å unngå det i størst mulig grad. Hovedpoenget her er at, og nå tar vi et eksempel fra 2020, opptaket i arealbrukssektoren er ca. 40% av totalutslippene fra alle de andre sektorene. Det er mye. Det er viktig. Treprodukter, som er den lille rosa tingen der, det er bare 2%. Og i denne sånn, konteksten så virker det lite, men det er ikke, det er fortsatt viktig, og vi skal fortelle hvorfor det er viktig. For det bidrar jo fortsatt til lagring, ikke sant? Hva er treprodukter? Så kan du si, nå er ikke det alt som er laget av tre. Nå er vi i en annen kontekst, så nå snakker vi om, vi er innenfor klimagassrapporteringsrammeverket. Og i den settingen så er treprodukter trelast, trebaserte plater og papir- og kartongprodukter. Ikke tømmer, ikke møbler, de tre kategoriene. Ja, og dette følgeprosjektet, det har jo da noen samarbeidspartnere, som dere ser lista på sliden her. Og det ble jo da i Platon-prosjektet identifisert noen kunnskapshull da, som vi forsøker
og tette litt, i hvert fall i prosjektet. Og da er det jo, som Gry var inne på, både forskere fra NIBIO og CICERO som har jobbet med dette. Vi har samlet inn data via et dialogmøte, eller en workshop, i tillegg til at vi har gjort litteraturgjennomgang og gjort analyser av det. Og det er på en måte mye av datagrunnlaget på de vurderingene vi har gjort da, knyttet til scenariene som Gry skal presentere. Skal vi se. Og bakgrunnen er jo nettopp det som vises her. Altså, dette er jo en figur som viser sammenhengen i norske klimamål for 2030. Hvor da skog- og arealbrukssektoren, eller arealbrukssektoren, har forpliktelser om netto nullutslipp. Og det er jo en forpliktelse som vi i Norge sliter med å nå. Og da har vi jo da sett på egentlig hvordan når man netto nullforpliktelsene ved økt karbonlagring i treprodukter. Og det vil jo da kunne gi raskt utslag og oppnå signifikante effekter på grunn av altså økt sirkularitet ved ombruk og materialgjenvinning av tre, at det er jo en nøkkelfaktor for å nå målsetting om sirkulær bioøkonomi. I tillegg til at det kan redusere utslipp i avfallssektoren generelt. Og så er det jo sånn at i 2019, det er vel kanskje litt høyere nå, men så ble det produsert nær 0,8 millioner treavfall i Norge, og kun 6,5% ble brukt til materialgjenvinning. Så det er jo et stort potensial da. Og så er det også sånn at 30% av norsk tømmer eksporteres, og eksportert tømmer blir ikke rapportert i NIR da. Fordi den ikke er en del av de tre kategoriene jeg visste. Ja, nettopp. Det kommer før. Ja. Så ved å redusere eksport og bruke mer resirkulert tre i treprodukter, så kan man øke karbonlagringen. I tillegg så har vi gjort et forsøk på å vurdere, altså i tillegg til klimaeffektene, så har vi gjort et forsøk på å vurdere noen samfunnsøkonomiske effekter ved videreforedling av HVP, som vi kaller det. Og de har vi forsøkt vurdert, som sagt, gjennom litteraturgjennomgang og denne workshopen som vi hadde da. Og først og fremst så må vi jo si at det mangler økonomisk forskning på videreforedling av HVP, så det har vært litt utfordrende å vurdere det. Men vi har sett på produksjonskostnader og investeringsbehov, i tillegg til transportkostnader. Og så har vi også gjort en øvelse hvor vi har forsøkt å se på en måte treindustrien innenfor et rammeverk som ser på en måte satsing i ustabile tider da, som på en måte vår tid har vært preget av i stor grad i det siste. Jeg tror ikke jeg skal gå sånn alt for mye inn på det, så jeg gir den til deg. Basert på den workshopen vi hadde for et år siden, så lagde vi 10 scenarier i tillegg til business as usual. Vi har 10 minutter totalt, så vi kan ikke gå gjennom alle scenariene. Men bare husk, ikke sant? Dette er scenarier, det er ikke virkelighet. Poenget er at når vi satt på workshopen, så kan man kan jo finne på hva som helst. Man kan lage en fabrikk. For eksempel her, økning i returflis. Oi, vi lager en fabrikk som tilbyr en halv million returflis årlig. Og det putter vi inn i plater. Så det er fint. Vi kan lage en ny kartongfabrikk, bare på papiret, så kan vi regne på det. Vi sier ikke at det skjer, men vi kan øke, vi kan ta en 10% reduksjon i avvirkning innen 2100, eller vi kan øke avvirkningen. Hele poenget her var at basert på hva brukerne ønsket, så vi på hva ett tiltak gjør. Verden er kompleks, men vi så på et utvalg av tiltak og regnet på det. Sånn disclaimer akkurat det, dette er regnebordsøvelser, verden er kompleks, det er ikke sånn at bare en ting skjer, mange ting skjer samtidig, så får vi alltid sånn, ja, men hva med biomangfold, hva med LCA, vi bryr oss om det, men vi kan ikke se på alt. Dette var et relativt begrenset prosjekt, så det er viktig, men det var ikke med i denne studien.
Dette, vi må bare, de som er litt sånn nerdete og anlagt i forhold til klimagassrapportering vil føle et visst ubehag, for de vil ønske å se netto årlig endring, men det er litt plundrete å forklare på 10 minutter. Når man skal gå gjennom, ta overflaten, så det jeg heller har gjort er å vise lagring, for det er etter, ikke sant? Lager er lettere, sånn, mer intuitivt å forstå. Så det vi fikk størst utslag på, ikke sant? Vi startet i 2021, og så endret vi vilkårene. Vi la noe oppå business as usual. Business as usual, det var gjennomsnittet fra 2017 til 2020. Det er den røde linjen. Og alt, naturlig nok, når vi tilfører noe, så blir det økning i lagret, bortsett fra selvfølgelig når vi reduserte avvirkningen. Og det er en tynn linje som dere ikke ser bortsett der. Men det er derfor vi har liksom underkapitler på hvert scenario som du kan se på detaljene. Det som ga størst utslag var den 1% økning i årlig avvirkning fram til 2100. Den gule her, den som er 3 millioner i økning i trelast og trebaserte plater fram til 2100, skal vi se litt nærmere på. De tre her, import av massivtre, det er 80 000 kubikkmeter per år, bare sånn jevnt frem til 2100, ga ikke så stort utslag. Ligger helt sånn klint nedi her, sammen med den hypotetiske papirfabrikken vi fant på. Og det er fordi at papir, det er bare en half-life, altså en halveringstid på 2 år, så den slår ikke, det du gjør med papir slår mye mindre ut i regnskapssammenheng enn trebaserte plater og trelast. Kiloton karbon. Er det lagret? Eller? Det er lagret. Ja. Og vi, så økt årlig avvirkning gir økt lager? Ja. For det blir allokert til treprodukter, da. Jeg får, ja. I de tre kategoriene jeg nevnte. Og jeg får ikke sant? Jeg kan ikke gå inn i alle detaljene på scenariene, så det blir veldig overfladisk. Men der, for de som er interessert i detaljene, gå inn i hvert underkapittel, så er det mye mer detaljer. Men for å gå inn i ett av scenariene, da tar vi scenariet 10, hvor det er økt foredling av trelast og trebaserte plater. For totalt innen 2100 så er det 3 millioner kubikkmeter. Og da har vi lagt på 25 000 kubikkmeter per år for trelast, og 12 500 kubikkmeter per år for trebaserte plater. Og det legges på toppen av business as usual. Og da er det en lager, kiloton karbon. Her ser vi business as usual. Eksporten har vi holdt, vi har ikke gjort noe med eksporten, for hele poenget her var å se på nasjonal foredling. I klimagassregnskapet, så blir det, sånn det er i dag, så betyr det egentlig ikke noe om du sender et eksport eller nasjonalt forbruk, men vi har valgt å putte det i nasjonalt forbruk. Så det er sånn det hadde blitt hvis vi bare hadde fortsatt sånn som vi gjorde i 2017-2020. Dette, og her ser vi et typisk eksempel, at ting skjer fort, også i lagret, når vi tilfører trelast. Og trelast har lengst halveringstid, så det er lengre i systemet, og det er stor volym, så det er bra. Og da ser vi at det er en økning, ikke sant? Her lå det opp mot totalt, både for eksport og nasjonalt forbruk, lå opp mot 30 000. Her fikk vi over 40 000 kiloton karbon. Og det er bare, altså, det er jo da nasjonalt forbruk som gir det utslaget. Men hva skjer hvis vi ser på trebaserte plater? Av historiske årsaker, og sånn verden var i det vi startet fremskrivingene, så var det litt dårlig stelt med trebaserte plater på nasjonalt forbruk. Så derfor så går den nedover i business as usual. Men når vi kaster inn 12 500 kubikmeter hvert år, så ser man, ikke sant? Her igjen, man ser den effekten at det går fort. Hvis du putter inn, så får du umiddelbart utslag, og det blir der fordi halveringstiden er lang. Men igjen, på grunn av dette med volym, så, og hvor du startet, så er det mye mindre, effekten av trebaserte plater er mindre enn trelast.
Også for alle scenariene så har vi også gjort som sagt noen vurderinger av antatt samfunnsøkonomisk effekt. Vi har jo slitt litt med å tallfeste dette, fordi at det er jo helt sånn hypotetiske scenarier. Og en viktig forskjell som Gry også var inne på, er jo at det er kun det nasjonale forbruket som vi har sett på, da, det, som øker. Og scenariet spesifiserer heller ikke hvordan produksjonen skal øke, så man antar at det er mulig at det kan øke både ved bruk av returtre og ved økt uttak fra skogen. Og det vil jo da påvirke de samfunnsøkonomiske effektene, naturligvis. Og så er det jo faktorer som byggeaktivitet og preferanse for bruk av norsk tre som materiale. Det er helt avgjørende for de samfunnsøkonomiske effektene. Og pris har mye å si for hvorvidt for eksempel en byggherre vil velge norske produkter i sine byggeprosjekter. Og så har vi jo en konkurransesituasjon ved import av trelast og trebaserte plater, som er helt vesentlig for hvor lønnsomt økt nasjonalt forbruk av disse produktene vil være. Og det er for eksempel mye mer vanlig å bruke returtre i trebaserte plater i Europa enn der i Norge, og jomfruelig virke er ganske billig her. Og det gjør jo at det er, på en måte, det er lett å velge det da, fremfor å ombruk eller ja, materialgjenvinning. Også fordi eksporten er uendret, så vil det økte nasjonale forbruket sannsynligvis innebære at den må rigge infrastruktur i større grad for omsetning innenlands. Så det kan jo innebære både at man har det på enkelt, altså på foretaksnivå, at man har infrastruktur for å bruke returtre, for eksempel. Eller at man må gjøre ting med transportnettet, at man må bygge terminaler for frakt av dette materialet på veinett eller tog. Og så er det jo sånn at, som vi også var inne på tidligere, at økt forbruk av norske trebaserte plater og trelast, så kan man jo også legge til rette for en mer sirkulær verdikjede, sånn at man kan på en måte forutsette at det treet skal brukes på nytt da, når det inngår i et byggeprosjekt. Og den største barrieren for gjennomføring, sånn som vi har sett det, og da også basert på denne workshopen som vi hadde, det er jo sannsynligvis da en etablert kultur og praksis for å gjøre endringer. Det var det. Tusen hjertelig takk til Gry og Marie. Vi åpner for spørsmål etterpå, så dere sitter her og følger med, og da kan vi gå mer i dypdykk på pallefabrikker og litt forskjellig, som dere så bak her. Da skal vi få en presentasjon fra Asbjørn Torvanger fra Cicero, som er seniorforsker hos oss, og han skal snakke om grønn skipsfart i Norge. Vær så god, Asbjørn. Ja, takk for det. Skipsfart er viktig for klima, fordi det lager utslipp, men det er spesielt interessant også for Norge, som kjent en stor skipsfartsnasjon. Vi var enda større før, men vi er fremdeles en stor skipsfartsnasjon. Så er det det jeg skal snakke om. Hvordan kan vi håndtere skipsfarten og utslipp av skipsfarten i en kontekst av norske klimamål? Og jeg kommer til å snakke om dette som, når det gjelder kysttrafikk, ikke internasjonal skipstrafikk, som er et helt annet spørsmål. Så dette er det som har sånn kysttrafikk, altså det som er innenfor norske territoriale farvatten. For å sette en liten kontekst her, altså, hvis du ser på den globale situasjonen når det gjelder transportsektoren, i den kakefiguren til venstre der, så står skipsfart for omtrent 12% av energibruken totalt av transportsektoren. Og det er på linje med den energien vi bruker på i flysektoren. Dette er altså energibruk globalt, ok, i 2015. Hvis du ser det i en norsk kontekst, så snakker vi altså om 8% av norske klimagassutslipp. Og da kan vi med en gang starte med å si, ok, hvordan kan vi da redusere utslippet fra skipsfarten? I hovedsak karbondioksid. Og det viktigste alternativet er det jeg har listet opp der. Det dreier seg om måten, eller design på skip. Der kan du spare energi og utslipp. Mange, mange teknologiske forbedringer du kan få der, uten at jeg kan gå inn på det. Du kan spesifikt ha mer effektive maskiner. Og så er dette som kanskje mange tenker på, hva med drivstoffet? Hvis vi skifter ut marin dieselolje eller til og med tungolje med andre ting, andre typer drivstoff, som jeg skal komme tilbake til, så kan det ha en stor effekt. Vi kan også bruke vindenergi som supplement, til og med solenergi, solpanel.
Hvis du reduserer farten, så vil du kunne redusere energibehovet betraktelig. Men det er ikke alltid en god idé. Det kommer jo an på hva slags type skip det er. Hvis det er en ekspressbåt, for eksempel, så er det kanskje en dårlig idé å redusere farten. Og så er det her med mer en optimere drift, rute, logistikk og utnytte kapasiteten på de skipene som du har i drift. Og da vil jeg bare først starte med dette med spørsmålet om hydrogen, eventuelt ammoniak, som er et nært alternativ, en grunn av en søster til hydrogen. Hvordan fungerer det effektivitetsmessig? Og her, det jeg har gjort her, det er å sammenligne hydrogen. Skal vi se, han peker her, ja. Altså, og jeg ser dette, altså dette her er batteridrift. Det er den gule stolpen her. Så har vi hydrogen som er produsert fra fornybar energi, uten utslipp, altså såkalt grønt hydrogen. Og så har vi blått hydrogen, som da er basert på naturgass og kombinert med karbonfangst og lagring. Når du produserer hydrogen, uansett måte det skjer på, så vil du ha et energitapp i produksjon, og du vil også ha et energitapp når det gjelder å få energien tilbake til for eksempel en skipspropell, når vi snakker om skip her. Så er det litt ulike scenarier her, hvor effektivt du gjør dette. Middels effektivt, lite effektivt, eller veldig effektivt. Poenget vi ønsker å få fram her, at, ja, og jeg må si på den y-aksen her, dette her altså, hvor stor del av energien vil du kunne få overført til en skipspropell? Og det du ser her, at det gule, den er høyere på alle. Det betyr at du får mer, altså hvis du har en elektrisk drift med batteri, så får du nytta en god del mer av den energien du putter inn i utgangspunktet, eller du bruker i utgangspunktet. For eksempel fra en vindmølle. Mens du har betydelig tap når det gjelder både blått og grønt hydrogen. Du sitter igjen med kanskje rundt halvparten av energien, avhengig av hva slags type effektivitet du har. Men i noen tilfeller så er likevel hydrogen, og jeg snakker også om ammoniak, attraktiv, fordi batteridrift fungerer bare på visse type skip og visse type operasjoner av skip, nemlig at det er korte distanser, og at du kan lade ofte. Hvis det er en lengre distanse, så fungerer ikke batteri. Dette med energitappen, jeg nevnte jo alt, og der må du se på hele verdikjeden da. Hvor mye energi du får over til skipsprofellen her. Og alt dette her har jo en kostnad, både energi, utslipp, økonomi og så videre. Og så også husk på at uansett hva system du velger her, som er ulikt det systemet i dag, så må du investere i produksjon og distribusjon. Altså en infrastruktur. Og for eksempel i hydrogen så snakker vi om en større investering i dette, for du kan ikke bruke de systemene du har i dag. Naturgass og biodrivstoff kan du bruke i noen tilfeller. Det kan være interessant hvis du har tilgang på dette, og det kan konkurrere i pris, fordi du kan lagre mer energi på samme volym enn du kan med for eksempel hydrogen. Så det var en introduksjon. La meg da gå over til dette som var hovedsaken i Platon, nemlig å se på det vi har fått til på fergesektoren i Norge som et fyrtårn. Og det er på mange måter et fyrtårn, både nasjonalt og internasjonalt. Dette arbeidet som jeg har gjort i land med Jostein Tvedt og Inger Beate Håvi fra TUI, Transportøkonomisk institutt. Fotoet til venstre viser verdens første elektriske ferge. Når jeg sier elektrisk, så er det jo såkalt batterihybrid, altså det betyr at i hovedsak så er drifta batteri, og batteri blir laddet på hvert fergeleie. Denne kom i drift i 2015 på Sognefjorden. Dette viser utslippet fra kystfart i Norge, tilbake fra 90-tallet, som viser at den har ligget omtrent på samme nivå, som jeg sa, 3-4 millioner tonn CO2. Dette er det vi har fått til på fergesektoren, og jeg synes det er ganske dramatisk hva vi har fått til her. Altså dette her, ja, figuren til venstre viser jo at vi har masse fergesamband i Norge som kjent, i alle fall 132 bilfergesamband, men vi har altså klart å elektrifisere omtrent 37% frem til i dag. Og det er et enormt tall, altså. Det ser vi jo på denne kurven her, og vi regner med at frem til 2030 så vil mesteparten være elektrifisert, men ikke alt, for det er noen sånne lange fergestrekninger som er vanskelig å elektrifisere. Der er rett og slett kapasiteten på batteriet for lite, og
det er vanskeligere å lade batteri ofte nok. Så i dette arbeidet her så vi på følgende spørsmål. Hvis vi tenker på ferge som et fyrtårn, kan vi få til det samme på disse tre andre sektorene her? Dette er hurtigruta, dette er ekspressbåter, dette er supplybåter i oljeindustrien, og dette er supplybåter eller servicebåter i fiskeoppdrett. Så kan vi få til noe tilsvarende i disse segmentene av norsk skipsfart? Det er spørsmålet her. Og da brukte vi en enkel metode, men det er en metode som er laget for å sammenligne ulike alternativ, som har ulike kvaliteter, og som er vanskelig som å sette direkte tall på for å finne det beste alternativet. Såkalt multi-attribute utility theory. Så den er tilpasset litt til den problemstillingen her, så det vi gjorde først var å se på hva slags forhold, litt bredt, er relevant når vi skal vurdere i hva grad du kan få til det samme på ekspressbåter som på ferge. Okay? Så må vi ha en score på hver sånn attributt eller sånt forhold for å sammenligne med situasjonen for ferge. Og så må du, ettersom du har flere av disse attributtene, så må du ha en vekt på deg. Og så kan du, når du har gjort dette her, så kan du summere over alle disse, og du kan sammenligne og komme opp med et tall som sier, altså, ok, i hva grad kan vi gjøre det samme som vi har fått til på fergesektoren? Jeg skal konkretisere dette her. Dette er de forholdene vi så på, og dette her er basert på litteratur om skipsfart og innovasjon, klimagassutslipp fra skipsfarten. Teknologi så vi på, så gjelder dette alternativ drivstoff, det gjelder infrastruktur, innovasjonssystem, fordi en god del av dette er jo innovasjon, fordi det er teknologi som er blitt utviklet på ferge for eksempel, og som en må utvikle via på disse andre skipstyperne. Redusert fart, kan du ha en bedre operasjon, eller mer effektiv operasjon av skipa? Passer dette med klimareguleringen du har i dag? Vil du få aksept i industrien for dette her? Hva med publikums forventninger? Kan privat eller næringslivet samarbeide med staten? Og hvor lett kan det være å koordinere politikk og insentiv på dette området? Det kan også være kanskje litt rar faktor her, men eksterne krise. Det som skjedde under såkalt oljekrisen, eller da oljeprisen gikk en god del ned for noen år tilbake, var jo at det ble mindre bygging av skip til oljesektoren. Og skipsbyggingsindustrien så et alternativ. Altså andre typer skip de kunne bygge. Så det kan faktisk i visse tilfelle fasilitere annen type satsing. Eller andre skipstyper. Så hvis vi da ser på tallet her, så må jeg altså nevne at når du ser på estimater for fergesektoren da, dette er utslippet 2017. Dette er forventet reduksjon av utslippet. Dette er restutslippet 2030. Altså en kutt på 70%. Det er vi forventet på ferge. Og det er jo enormt resultat, synes jeg. At den klarte å ligge an til å kutte utslippet med 70%. Når vi da bruker denne metoden der du sammenligner disse 11 forholdene med ferge, og for eksempel kan du redusere farten, kan du bruke andre drivstoff, og så videre, så fikk vi disse karakterene her. Dette er på petroleumskip, altså fiskeoppdrett, og dette er ekspressbåter, så får vi disse tallene her. Samlet 46%. Altså, ferge kunne vi redusere 70%, men på disse andre tre, så var vårt estimat 46%, cirka halvering av utslippet. Så oppsummert, hva er det som har drivet dette her da? Det har jeg kanskje sagt for lite om. Hva er det som driver dette? Jo, det er at fylkeskommune og stat har stilt krav om at for å få en konsesjon til å drive en ferge, så må du drive dette på en klimavennlig, miljøvennlig måte. Det offentlige stiller rett og slett krav til at hvis vi skal kjøpe din tjeneste når det gjelder transport over Sognefjorden, så må du gjøre det på en klimavennlig måte. Og når det gjelder dette med petroleumsektoren og fiskeoppdrett, så er det konsesjoner. Sånn. Du er avhengig av en offentlig konsesjon som er en tillatelse for å drive sånne operasjoner. Da kan du stille tilsvarende krav. Sånn. Så i prinsippet er det samme måten å jobbe på. Og det vi har sett ut fra denne enkle analysen her, at du kan få til, altså du kan både bruke samme middel, og du kan få til samme effekt for ekspressbåter,
og som jeg sier, inklusive Hurtigruta. Og der skjer det faktisk ting, jeg har lest. Med noen skip som har fått en hybridteknologi inn. Altså olje og elektrisk. Supply-båter i oljenæringen og båter brukt til fiskeoppdrett. Og estimatet her er et kutt på 800 000 kilo, eller tonn CO2 til 2030. Altså den halveringen i perioden 2017 til 2030. Dette tilsvarer 1,5% av utslippet av klimagasser i Norge i 2017. Og så også noter her at dette har nok også vært mulig å få til, ikke bare på grunn av konsesjonskrav, men det her. For Enova Innovation Norge har også støttet oppgradering av infrastruktur for fergene, som er nødvendig. Nemlig å få nok kraft ut i skjærgården til alle fergene, ja. Det er en ting. Og det andre er, ja, du må også investere en del i ladeutstyr, for du må altså lade disse fergene ganske kjapt i begge ender av ruta. Og det har også vært nødvendig. Og vi mener også at andre skipsfartsnasjoner kan ta i bruk tilsvarende verkemiddel, nemlig offentlig innkjøp med grønn kraft. Takk. Tusen hjertelig takk. Vi kommer tilbake til spørsmål i en samlebolk til slutt. Men dette var faktisk en utvikling som har gått mye raskere enn jeg egentlig har tenkt over. Enda vi er i samme hus, og jeg har vært opptatt av dette lenge, så synes jeg det var en skikkelig oppmuntrende start på dagen, faktisk. Det er kjempegøy. Kan vi komme tilbake til i diskusjonen. Men nå skal vi gå til tredje presentasjon før vi åpner for kommentarer og spørsmål, og det er hvordan påvirker billigere kollektivbilletter bruken av bil? Og det er det Fredrik Gregersen fra TØI som skal snakke om, og der står du. Vær så god. Hyggelig å se så mange mennesker. Ja, det jeg skal snakke om er jo hva skjer hvis man gjør enkeltbilletter på kollektivtransport, nærmere bestemt i Oslo og Akershus, ca. 50% billigere da. Og så kan det kanskje i den forsamlingen vi er samlet her, så kan det kanskje diskutere litt om hvor relevant er dette for klima, altså å redusere bilbruk og få folk til å reise med kollektivtransport i stedet for. Man kan tenke seg at bilene blir nullutslipp, ergo så er på en måte effekten kanskje mindre enn den var tidligere. Men man tenker seg jo fortsatt at det er en del positive effekter da, for planeten vår hvis vi klarer å redusere bilbruken, og kanskje særlig i de store byene. Transportsystemene tar for eksempel mye areal, og man kan også tenke seg at man sparer mye energi da, ved å få folk til å heller reise med kollektivtransport i stedet for privatbil, og den energien kunne man jo da brukt på andre ting da. For eksempel, det er jo mange andre ting man kunne nevne da, positive effekter av at bilbruken blir redusert. Og så er det jo kanskje noen som vil si at dette er jo en helt meningsløs studie. Hvis du reduserer prisen på kollektivtrafikk, så vil jo selvfølgelig kjempemange parkere bilen. Hvorfor skal man på en måte kvantifisere denne effekten? Vel, så enkelt er det ikke. Bilen har jo en del andre fordeler da. Og innen transportøkonomien så snakker man jo gjerne om at tidsfordelen til bilen er jo ofte kanskje den viktigste faktoren. Her er jeg fra en reell reise jeg skulle foreta litt tidligere denne uka her, en ettermiddag, fra Grav skole i Bærum til omtrent i Tanum kirke. Og da foreslo Google Maps, og det tar ca. 17 eller et kvarter da, med bil, og så foreslår at det tar over en time med kollektivtransport. Og uansett kanskje hvor billig denne kollektivtransporten hadde blitt, så hadde nok mange på denne... Åh, jeg beklager! Den er god. Er det bra nå? Det er bra. Ja, det er fint. Jeg skal bare snu den bitte litt grann. Ja, så uansett kanskje hvor billig man hadde gjort kollektivtransport på denne reisen, så er det nok mange som kanskje hadde valgt et annet. Skal vi se. Kommer den? Ikke røre noe. Jeg ser det. Ja, så poenget var, uansett da, hvor billig kollektivtransport hadde blitt på denne reisen, så hadde man jo kanskje antageligvis valgt bilen i dette tilfellet da. Og man kan jo også tenke seg andre fordeler av bil da, når man reiser. Dette her er jo selvfølgelig veldig karikert for å få frem et poeng. Men, og man kan jo selvfølgelig tenke seg motsatt også, at det er en del fordeler til kollektivtransport da, at du for eksempel kan jobbe når du reiser og sånn. Men i... sum så mener nok mye av den eksisterende litteraturen som finnes, det er ikke så mange studier fra Norge, men internasjonalt, at hvis du reduserer prisen på kollektivtransport, så har det, altså denne skogen av litteratur da, så er det forsvinnende liten effekt på både bruk av kollektivtransport
Og da også forsvinner liten effekt på hvor mange som faktisk reiser med bil. Nå skal det sies at de virkelig store majoriteten av studier da, de ser jo på veldig, veldig, veldig små endringer i priser, kanskje opp til en 10% eller noe sånt. Det er selvfølgelig noe unntak da, i denne kjempestore skogen, men den store majoriteten av studier ser på ganske små endringer, og da viser de fleste studier at, vel, antagelig ofte noen viser til og med at det er innenfor feilmarginen til studien, da, hvordan folk endrer reisevaner da, som følge av dette. En annen ting er jo at ofte i samfunnet vårt, så for eksempel i Oslo nå, som var ikke så lenge siden, så kom det jo mye snøfall. Da skulle jeg til NTNU på Gjøvik og holde et foredrag, for eksempel. Og det påvirker jo mitt valg av transportmiddel. Og sånn er det jo i mange av disse andre studiene også. Det kan være veldig mange ting som skjer samtidig, og mange av studiene sliter nok litt med å på en måte isolere effekten da, av prisendringen fra andre ting som skjer. Da. I Norge er man jo ofte opptatt av været for valg av reisemidler, men det kan selvfølgelig være andre ting, ikke sant? En veiutbygging, eller det kan være, ofte kan man kanskje innføre bompenger samtidig som reduserer prisen på kollektivtransport, og så videre da. Så for å tette disse hullene i vitenskapen, da, både se på store prisendringer, og prøve det å ta hensyn til andre ting, da, som for eksempel værendringer og sånn, så har vi da så valgt å gjennomføre felteksperimenter. Så det betyr i praksis at vi har trukket ut tilfeldige mennesker i Oslo og Akershus til å få rabatt på kollektivtrafikk. Så det betyr at vi har sagt liksom at du og du og du, dere får lov til å reise med barnebillett hele døgnet, selv om du er voksen. Og så har vi sagt til noen andre at vel, du og du og du, du får lov til å reise med barnebillett hele døgnet, bortsett fra i morgenrøsjet klokka 7-9. Og så har vi sagt til noen at dere får ingen rabatt i det hele tatt. Og så har vi målt de før og etterpå, da, og sammenlignet hvordan de reiser. Så er det sikkert noen forskere i salen, så det her er altså enda hvor mange respondenter vi har i de ulike gruppene. Ja, jeg skal ikke gå gjennom de tallene, men røffelig 800 eller noe sånt da, kan man vel si i hver gruppe. Da. Og hva er det vi finner? Så dette er hvor mye er det bilbruken faller siste to hverdager i disse rabattgruppene, sammenlignet med de som ikke får noe rabatt. Og det vi finner da, er at de som får lov til å reise med barnebillett hele døgnet, da, voksne som får lov til det, de reduserer bilbruk siste to hverdager med 11%, og de som får 50% rabatt, altså får lov til å reise med enkeltbillett for barn hele døgnet, bortsett fra i morgenrøsje, da må de eventuelt kjøpe voksenbillett for barn, da har de en nedgang på 10%. Så finner vi også det da, at de som får rabatt, de velger å sykle noe mindre. Det er kanskje ikke så overraskende. Du reiser mer med kollektivtransport, og da velger du å reise litt mindre med bil, og litt mindre med sykkel. Og antageligvis så velger du også å gå mindre. Men det har ikke vi spurt om i denne undersøkelsen, og det er rett og slett fordi det er litt vanskelig, og ofte da, har vært vanskelig å fange opp gange, få det til å svare på en konsistent måte på det da. Så hva er det dere skal ta med dere da? I denne studien da, så finner vi at 50% rabatt på enkeltbilletter i Oslo Akershus gir ca. 11% mindre bilbruk siste to hverdager. Da. Og så er jo liksom 1000 kroner spørsmålet. Da. Er det da sånn at man burde gjøre alle enkeltbillettene mye billigere? Vel, så enkelt er det jo kanskje ikke. Altså, man kunne jo brukt disse pengene til noe annet. Man kunne for eksempel økt fremkommeligheten, eller rutetilbudet, eller man kunne brukt det til andre ting, hvis målet er å redusere bilbruk. Så det er ikke sikkert at dette er det mest effektive tiltaket, men det viser i hvert fall at det har en viss effekt. Da. Så får jeg jo si, dette hadde jo ikke vært mulig uten et godt samarbeid med Ruter og Viken fylkeskommune og Columbus da. Columbus er kollektivselskapet i Rogaland. Yes. Tusen hjertelig takk. Kjempespennende. Vi samler opp spørsmål etterpå. Jeg har sittet i dette klimautvalget 2050, og da har jeg fått et lite tankekors, fordi at vi har jo 3 millioner biler i Norge på en befolkning på 5 millioner mennesker. Og de bilene blir tyngre og tyngre, så vi har ca. 1 tonn bil per person. Og de bilene de står stille stort sett mer enn 95% i døgnet. Så vi kommer jo til på et eller annet tidspunkt, selv om elbilen er introdusert, til å tenke at vi bør dele litt mer på disse bilene, etter hvert som vi mangler metaller og mineraler og alt det vi trenger for å lage dem.
Så det er jo et godt argument for din problemstilling. Ja. Vi skal få en forberedt kommentar på ett av de temaene som vi har vært innom nå. Platon er jo et fantastisk prosjekt. Hvis vi har vært, må vi jo begynne å si nå, Taran. Det er jo det som er litt, legger en liten sånn mål over dette arrangementet. Det har vært utrolig mye spennende samarbeid og utrolig mye spennende partnere. Over 30 partnere har vi hatt utover det som er forskningsinstitusjonene. Så det har vært kjempespennende. Og en av dem er Zero. Og nå skal Øystein Sørvik si litt om grønn skipsfart. Og etterpå det så åpner vi for spørsmål. Vær så god. Så bra, takk. Først, tusen takk for å få lov å komme. Det er, jeg blir jo veldig ofte spurt om jeg jobber i Cicero. Det er der Kristin Halvorsen er. Så sier du Zero, og det er ikke det samme, men det er der. Vi holder til i nabobygget her, så det er hyggelig å få lov å liksom komme ned i første etasje. Zero har jobbet utrolig mye med utrullingen av nullutslipps og piloteringen av nullutslippsløsninger i maritim sektor. Vi har en legende hos hus hos oss, Marius Gjerseth. Jeg tror han omtrent snakket med hver eneste fylkeskommune som fantes i Norge for å be dem om å kjøpe elektrisk og flytte innkjøpsavdelingen og fortelle hva som kommer. Men det har vært det er veldig tydelig at utviklingen av fergeteknologien har vært et utrolig dugnad, og det har også vært et utrolig hardt arbeid fra egentlig hele maritim næring, men også av de som har jobbet opp mot den for å utvikle en teknologi som ikke var klar. Det siste eksempelet på dette er jo den ferga som går fra hjemplassen min, Bodø, over til Moskenes, altså Svolver, nye ferga der, som skal gå på hydrogen. Det har aldri blitt gjort før. Anbudet som lyste ut var, dette har vi aldri gjort før, dette kan vi ikke gjøre, vi har aldri gjort noen sånne ting, vi har aldri sett strukturen eller infrastrukturen eller systemet på dette før, men vi lyser ut anbudet, Statens vegvesen. Tar en betydelig teknologirisiko, men, og det har vi ikke diskutert, altså, men vi har altså trent norske fergerederier på teknologiutvikling. Fordi vi har elektrifisert og pushet dem. For å vinne anbud så må du pushe der. Og dermed så fikk man egentlig en ganske tøff teknologikonkurranse på trykksatt versus flytende hydrogen oppi dette her. Men der Torghatten da vant. Men som du sier, båten er ikke bygd, men teknologien fantes ikke når den ble bestilt. Og de kommer til å bli bestilt. Og dermed så har man pushet den. Det har vært en kjempeviktig tiltak, og et viktig sånn effektiviseringstiltak også, ikke sant? For å kutte det. Men jeg har lyst til å utfordre og kommentere en del av veien videre. For det er jo liksom en del av oppsettet her, er jo at denne utviklingen av teknologien har også et vei videre. Og min første kommentar er at vi som sitter og jobber med politikk til daglig, kunne gjerne tenkt oss at forskerne hadde oftere referert til de politiske tallene som vi bygger politikken rundt. 2005 er sektormålet for maritim næring. Så vi gjerne, bare et sånt til poeng, vi som jobber med klimapolitikk vil veldig gjerne at dere bruker de politiske datoene i tillegg til forskningsdatoene deres, for da kan vi bruke forskningen deres mye mer enklere. Så jeg vil gjerne liksom begynne med 2005, 2030 mål, 2050 mål. Et lite moment på den. Men det er... Første er at fergene har vært en suksess, men de har også bært en utrolig stor politisk kostnad. Vi har gratis ferger i dag. Statens vegvesens ferger i dag er gratis. Det er fordi vi fikk et kommunevalg der utviklingskostnaden på fergene ble veltet over på en befolkning som kanskje ikke tenkte at det var vi som skulle bære kosten av kommunens der. Og som måtte kreve en del sånn politiske tiltak i etterkant for å legitimere en teknologiutvikling. Det er et viktig moment i å tenke hvordan vi utvikler politikk nå, fordi det klimapolitikken blir mer omfattende, så kommer den også til å bli mer inngripende, og vi må tenke system og utrulling hele veien, og ligge i forkant og ta lærdom av de politiske kostnadene vi påfører på en måte, de politikerne som sitter med det, og disse vekselsvirkningene. Det er et viktig poeng.
Men det bringer meg inn i liksom utrullingen, inn i disse andre fartøysgruppene, som vi delvis allerede har begynt med. Hurtig, nå, det leveres nå elektriske hurtigbåter, med der man snakker om batteribytte med konteinere. Batteriene er på konteinere som du rett og slett bare lempes av og på ladeplassene der du ikke har nettinfrastruktur, eller man har hydrogen. Det skjer fantastisk mye innovasjon på hurtigbåtfeltet og flere av disse her. Men underliggende på dette her er at vi kommer til å få en knapphet på kraft og nettressurser, som gjør at en del av utrullingen av denne teknologien her kommer til å kreve et mer systemperspektiv enn man har. Man kan ikke se vi kan ikke se fergeboblene og deep sea, nei, altså offshore-rederiene og slik. Enkeltvis, vi må begynne å se systemene, og vi må også rulle ut politikk som sikrer at infrastrukturen er, og den må henge ihop med den generelle kraftbalansen og sånt, fordi at når det blir stort nok, så får vi noen systemeffekter. Så det er en litt sånn utfordring til metodikken og veien videre. Men for oss som jobber med politikk, så er det disse tingene vi sitter og kjenner på når vi er inne i utrullingen av den. Så det var noen sånne kommentarer oppi den, og de er vel også en sånn delvis relevant, noen av disse, opp mot de andre prosjektene. Takk. Tusen hjertelig takk skal du ha. Da åpner vi for noen spørsmål, eventuelt andre kommentarer til de innledningene vi har hatt. Og da er det en mann på bakerste benk der, som jeg ikke kan navne på. Så da må du presentere deg først. Ja, det er Frode Frisvold fra Viken fylkeskommune. Ja. Jo, takk. Jeg så du var sponsor her, så... Ja. Da må du sjekke hvordan penger er brukt. Ja. Nei, det var veldig bra presentasjoner. Vi jobber jo med dette her hver dag. Vi har masse prosjekter på dette her. Så dette er jo veldig spennende. Først en kommentar til dette trebaserte, at vi skal jobbe mer med tre. Og den siste sliden, den handler jo om dette med samfunnsøkonomiske utfordringer. Og en av de punktene som jeg hadde lyst til å ha opp der, som vi jobber veldig mye med, er jo yrkesutdanning og utdanning generelt. Fordi at vi har jo jobbet veldig mye med betong, vi gikk over til stål, og nå går vi over til tre. Og det som er spennende her er jo også å prøve å få med utdanningen til også å lære oss dette med tre. For dette kan vi ikke. Og det som er spennende her er jo at dette her må gå fort. Så vi kan ikke basere oss på at de som jobber i dag dør ut, og at vi må få opp den nye generasjonen. Vi er nødt til å drive med videre utdanning av disse som faktisk er ute i arbeid. Og det er en kjempeutfordring. Det er en kommentar til det da. Og så var det egentlig bare et spørsmål til dette med den vi sponset, da. Dette med billigere kollektivtrafikk. Fordi at vi er veldig interessert i at det blir handling. Og vi jobber veldig mye med politikken, og der er det snakk om handling hele tiden. Men du har jo lest veldig mye om hva som skjer rundt omkring. Finnes det en liste med drivere? Altså, det er så mange ting som gjør at man kan slutte å kjøre bil. Dette med pris er jo en ting, men det er så mange vinklinger på pris også. Du snakker om rabatter utenfor kjernetidene og så videre. Finnes noen drivere på det? Jeg vil jo anbefale å kjøpe en garasje som er 500 meter fra huset, det har jeg gjort. Så da tar jeg hele bussen, og ikke gå bort til garasjen. Så sånne ting da. Ja, det var et spørsmål. Takk. Tusen takk. Vi vil gjerne ha en meny her, mest effektivt, og så nedover sånn. Ja. En liten kommentar til deg på det som dreier seg om kompetanse og kunnskap. Har vi det som trengs for å bruke de mulighetene vi har? Ja, jeg mener at altså, de store, for det vi prater om i den konteksten her, ikke sant, det var trelast, trebaserte plater, papir og kartong. Og de fleste av oss bor i trehus, så med respekt å melde så mener jeg at vi har en del gode snekkere, som de store volumene kommer allerede inn via gode snekkere, men selvfølgelig er vi alltid for mer utdanning og, bedre, altså, og høyhus, ikke sant? Selvfølgelig trenger noe der. Ja. Ja, en kort kommentar, mens kanskje Fredrik, veldig kort kommentar. Jeg jobber også som taktekker. Jeg vet at dette kan vi ikke. Ok.
Det er helt opplagt noen behov her på hvordan vi skal bruke tre, eller kanskje mengden kompetanse er dette. Fredrik, har du en sånn meny? Mest effektivt, mindre parkeringsplass, 2 mil unna. Ja, nei, det finnes noen sånne lister, så vi kan jo snakke om det etterpå, men det er jo bilrestriktive tiltak, er jo det som har mest effekt på bilbruk. Dessverre får man vel si, kanskje da, for alle bilistene, men ja. Bilrestriktive tiltak, det er altså for eksempel færre parkeringsplasser, ja, eller veier du ikke kan kjøre i, eller ja, alt mulig sånt som får oss til å oppføre oss annerledes. Da har vi to her, og så er det, jeg lurer på om vi må samle opp litt, ja, så vi, da tar vi deg, og så fortsetter vi videre oppover her. Vær så god. Ja, takk, Lars Gulbrandsen. Jeg hadde et spørsmål til Fredrik. Det var en veldig interessant studie som du presenterte med da 11% mindre bilbruk som funn. Men jeg lurte på om dere har sett på eller vurdert dette med effekten av å være i eksperimentgruppen. Fordi det er jo ikke sånn som i medisinsk forskning at du ikke vet om du er i eksperimentgruppen eller får et placebo. Sånn at det var vel noe poenget at folk vet at de får rabatt på kollektivtrafikk for å kjøpe en, for å reise kollektivt. Så det kan jo tenkes at de som da de siste to dagene i undersøkelsen visste at de ble målt på det, at man reiste litt ekstra da, fordi man nettopp visste at man var med i et sånt forskningsprosjekt. Ja, er det noen sleipe tanter som har... Ja, det er jo et veldig betimelig spørsmål. Vi lever jo heldigvis, får jeg si, et demokrati, så jeg kan jo ikke tvinge noen til å være med, for det første. Men hvis man sammenligner på, hvis man ser på bakgrunnsvariabler, da, liksom kjønn og alder og inntekt og alt mulig sånn, så er jo på en måte denne kontrollgruppen, da, de som ikke får noe rabatt, og de som får rabatt forholdsvis like. Men man kan jo selvfølgelig tenke seg at de ljuger på en måte på hvor mye de reiser. Da. De får jo en spørreundersøkelse. Det er ja, det... Men spurte dere det bare de to siste dagene, eller spurte dere liksom gjennom hele, så dere kan se om det var 8%, 8%, 8%, så zoom opp? Nei, altså det vi gjorde var at de fikk lov til å teste dette en lang stund, og så en gang mot slutten av testperioden, da, så fikk de en spørreundersøkelse, hvor vi da spurte hvor mange kollektivreiser har du foretatt siste to dager og bilreiser og sånn. Det kan selvfølgelig hende at de ljuger på de svarene, da. Enten bevisst eller at de husker feil, for eksempel. Så ja, nei, det er absolutt en mulighet. Spørsmålet var ikke om de ljuger, eller om bakgrunnsvariablene var forskjellige, men poenget mitt var at det at man vet at man er med et eksperiment, og at man vet at man blir målt på det, det kan jo være en motivasjon i seg selv, ja. Mer enn prisen, eller i tillegg til prisen, så liksom at det da blir tallet mye høyere enn det ville vært hvis det bare var pris, ikke sant? Mm. Ja, jeg tror jo sånn som deg at vi får noe høyere effekter, fordi at folk tenker at nå har de lyst til å utnytte det, at de er med i et forsøk i en begrenset periode som varer 3 måneder. Så jeg vil nok tippe at vi får noe høyere effekter sånn av det, sett, da, enn det man hadde fått hvis du hadde gjennomført dette på hele befolkningen. Da. Mm. Ja. Det kan ligge noen små prosenter der, men vi vet ikke hvor mange. Så det er jo alltid spennende. Skal vi se, da var det en bak der. Da begynner vi der, og så tar vi deg, og så tror jeg vi må... Nei, ja, vi har enda mer tid hvis dere er korte. Vær så god. Ja, det er Einar Leknes fra Nors. Jeg er et vanlig norskjevet. Det er et forholdsvis stort forskningsinstitutt. Vi driver med mye forskjellig. Det var veldig mye spennende innlegg her. Det jeg tenkte å spørre om, det var siden jeg er fra Stavanger, der innførte man gratis kollektivtransport. Og tenkningen var nok egentlig der at altså litt av tankegods at kollektivtransporten er en del av infrastrukturen, og den bør ikke koste noe. Altså at man tenker seg en situasjon med hvor det ikke koster noe å reise kollektivt. Og TØI har jo i alle fall en studie litt på det. Har du noen resultater fra den studien om hvordan det virker? Lurer på om du skal vente litt, så får vi spørsmålet foran der også. Vær så god. Stig Åsløf, Viken fylkeskommune. Veldig mye interessant her. Mye å ta tak i. Jeg skal kort kommentere Zero først. Ja, vi kommer til å ha et energiunderskudd. Og vi har en enormt viktig energibærer som vi i dag ikke bruker, så å si. Og det er naturgass. Den går til Europa. Den kan, hvis vi jobber litt mer med carbon capture, så kan vi få ut ganske mye blått hydrogen. Så det kan være en mellomperiode hvor vi faktisk løser
det enorme energibehovet vi kommer til å få ved omlegging. Så var det til trebasert. Jeg spurte en gang Oslo kommune, som var veldig stolt over kildesorteringen sin fra byggsektoren, hvor mye som ble gjenbrukt. Det hadde de ikke noen statistikk på. Men de var ganske sikre på at det var nær null. Det trengs en systemendring for å ta vare på det trevirket som har vært brukt en gang, og som skal gjenbrukes. Så neste undersøkelse, kjempefint om dere ser på det. Og så en ting til. Vi snakket om offentlig virkemiddelbruk. Veldig mye offentlig byggevirksomhet er ombygging med massiv treteknologi. Kunne vi gjort veldig mye med å få til god lagring og gjenbruk av treverk. Tusen hjertelig. Da tror jeg vi tar ett svar på med gratis busser i Stavanger. Og så hvis du har en kommentar på det med hydrogen, så må du gjerne komme inn. Og så sparer vi Eivind Hoffeld-Mari til slutt. Vær så god. Det korte svaret på kollektivtrafikk i Stavanger og gratis kollektivtransport er at det er jo egentlig ikke gjennomført noen vitenskapelige studier som jeg kjenner til. Altså, jeg skal begynne å analysere det på mandag, faktisk. Jeg har fått data fra Columbus i går, så det kommer nok noen studier. Men det er jo presentert en del tall i media, men det er ikke sånn helt, det virker ikke helt ut som at de nødvendigvis matcher de tallene vi har fått, da. Men det betyr at her får vi følgeforskning. Så det er jo et veldig spennende eksperiment for en forsker å følge med på. Hadde du noen kommentar på det med hydrogen? Hvis det spørsmålet var til meg, det som... Det var en generell kommentar på hydrogen, men du kan få... Han får ordet etterpå. Ja, men det var ikke et spørsmål til meg. Nei, ok, ja. Ja, jeg kan si dette her om hydrogen. Og så, jeg tror vi kommer til å trenge betydelige mengder nullutslippsenergi. Det har vi også en posisjon på og der. Og det er noen avveininger og utfordringer med blått hydrogen. Blått hydrogen er jo sånn som strøm. Det har også et marked i Europa, så den prisbiten der. Mitt poeng var egentlig mer på at man kan ikke se utrullingen av nullutslippsteknologi utenfor et systemperspektiv. Sant? Altså havnene og strømnettet og dette her, altså den omleggingen blir så stor at den har et systemperspektiv, ja. Og at vi som vurderer politikk på den må se det i sammenheng. Men hvilke energibærer og sånt, det er en annen diskusjon. Ja. Takk skal du ha. Da er det Asbjørn, en liten kommentar fra Asbjørn. Nå må du springe fryktelig fort her, Erik, hvis han skal få en mikrofon. Du har mikrofonen, selvfølgelig. Det var tre ting jeg har lyst til å si her. Ja, systemperspektiv er kjempeviktig. Som påpekt her, klima henger ihop med energi, via naturgass og så videre. Og der synes jeg at vi må bli flinkere til å tenke verdikjede og livsløp. Fordi at mange snakker om at hydrogen er så bra. Ja, men det koster masse, både i kroner og i energibruk og så videre. Så det må jo, du må ta inn alle de faktorene, skal du sammenligne det med naturgass, eller elektrisk drift, eller bioenergi, om vi har det, eller biodrivstoff, og så videre. Så det er kjempeviktig. Så spørsmålet er jo også da, hvordan vi fordeler disse kostnadene i samfunnet, som jeg tror veldig mye av disse tingene kommer til å stå på i fremtiden. Mm. For en ting, dette med ferjebillett, altså, vi betaler jo på en eller annen måte. Ja. Ikke sant? Uansett, enten vi betaler ferjebillett, eller via skattesedlene på andre måter. Og det er kjempeviktig da, at du gjør dette også på en måte som liksom lager legitimitet blant både regionalt, inntektsgruppe i Norge, og så videre på alle mulige måter. Ellers så får vi ikke dette til. Mm. Tusen hjertelig takk for det. Da tror jeg vi skal gi en siste spørsmål eller kommentar til Eivind Hoff-Elmarie. Jeg tror vi kan si at du er Platons far. Jeg lurer på om jeg skulle våge å si at jeg har vært litt sånn fødselshjelper og helsesykepleier. Ja, det er sant. Jeg har i hvert fall vært fullt på starten. Du har fullt gått opp. Ja, takk for det. Jeg har vært observatør i styret også. Det har vært veldig spennende, og jeg må si at jeg er skikkelig imponert over hva Platon har fått til. Og så jeg deler veldig det vemodet. Jeg har et litt sånn metaspørsmål, kanskje særlig til Gry og Marie, men kanskje litt til Taran også. Og for dette, et litt spesielt grep her var jo dette med å si at noe pengene skal gå til sånne små prosjekter, følgeforskningsprosjekter, som
partene i Platon sammen skulle definere. Ikke sant? Sånn at man gjorde ting som er ganske spissa og relevante. Og det dere beskrev er jo et eksempel på det. Men det eksempelet, hvor dere ser på liksom, den lille, var det rosa biten som dere viste innledningsvis, og så får man da det resultatet at mer avvirkning er på en måte det mest klimavennlige. Det innbyr jo sånn åpenbart til en... Det var ikke det du sa, ikke sant? Sånn, det misforstod jeg. For jeg så at karbonlagringen økte mest med den økte avvirkningen. Og spørsmålet da er hvordan dere oppfatter det i den dialogen rundt det prosjektet for nettopp å ta inn det alt andre vi vet, og liksom de store forskningsprosjektene som også vi i Forskningsrådet finansierer, som går på liksom alt som skjer med karbon under jorda, og det ene med det andre, og naturmangfoldet, hva det er ingen ende på hvor lang liste det kan gjøres. Hvor, det der, også, liksom, der ha tunnelsyn, men ikke ha tunnelsyn samtidig, balansere det. Hvordan har dere opplevd det? Det er et veldig kort svar på, selvfølgelig. Du inviterer egentlig til et helt, hva skal man si, en helt ny time. Vi utfordrer bare til å ta en liten kommentar på det, og så kan Taran gjemme det andre til du får ordet senere. Vær så god. Først av alt så var det veldig fint å få jobbe sammen med Cicero. Den tverrfaglige, det satte vi veldig stor pris på. Det var kjempegøy. Tilbake til den disclaimeren. Dette var basert på den workshopen. Hva skjer hvis vi gjør dette? Ikke sant? Der... Vi har aldri sagt at vi skal øke avvirkningen, for at det er bare hvis du øker avvirkningen og sender det inn i de forskjellige kanalene. Men det finnes også en, ikke sant, en 78-siders rapport, hvor vi har også en side hvor man, altså, en ting er hvis alt du vil er å øke klimagassregnskap for treprodukter, men det er ikke, du må se på verden. Så hvis man hogger all skogen, så øker klimagassregnskap for treprodukter, men det er jo ikke det du vil. Du må se på den store sammenhengen. Det har vi en egen boks for i rapporten. Tusen hjertelig takk for det. Det er mange kompliserte sammenhenger her, og hvis man liksom, det var egentlig det som var Eivinds poeng også. Hvis du da dypdykker inn i noe som er litt lite smalt inni der, så får du vite akkurat om det. Men saken er jo å sette det inn i den store sammenhengen og hva det utløser. Så her er det mange muligheter for å forske videre på spennende ting. Og Stavanger gleder vi oss til å få noen svar på. Vi skal skifte bolk og takker hjerteligst de som har innledet og bidratt i denne bolken. Og for meg så ser det ut som at de som skal snakke nå også har fått mikrofoner. Ja, så da skal vi rett og slett gå på et veldig spennende tema igjen. Og det dreier seg om effekten for norske næringer av EUs karbontoll. Og det er Brita By fra Statistisk sentralbyrå som skal legge frem det. Vær så god, Brita. Ja, da håper jeg hører dere meg. Ja. Ja. Ja, takk for introduksjonen. Dette er et prosjekt som jeg har gjort sammen med to andre forskere hos oss, Kevin Kavshal og Halvor Storøsten. Når det er snakk om følgeforskningsprosjekt, så er ikke dette et følgeforskningsprosjekt som sådan i Platon. Det er faktisk finansiert av noen midler som vi har fikk fra Utenriksdepartementet. Men det er også en liten Platonsnitt på det, for når vi starter med sånt, så blir det alltid mer omfattende enn det vi opprinnelig hadde finansiering og tanker om. Så dette prosjektet, der ser vi også på effekter for norske næringer av CBAM, altså dette litt rare uttrykket. Jeg kommer til å bruke CBAM og EUs forslag til karbontoll litt om hverandre her. Så hva er det vi ser på i denne analysen? Jo, vi ser på effekter av at vi innfører en karbontoll, som i forslaget, eller det som nå på en måte delvis er vedtatt av EU, for Norge og EU, som en del av EUs Fit for 55-politikk og Norges forpliktelser, som da er et samarbeid med EU. Vi analyserer dette i en global makroøkonomisk numerisk modell med mange land og sektorer. Og så skal jeg liksom gi en liten teaser her. Våre resultater viser at vi finner av å innføre en sånn karbontall, så finner vi positive effekter på produksjonen av å innføre CBAM, og de er noe større for Norge enn for EU. Vi finner veldig små effekter på dette som vi kaller for karbonlekkasje, som er liksom en grunn til, eller grunnen til å innføre en sånn karbontoll. Jeg skal komme tilbake til dette, og enda mindre makroøkonomiske effekter både i Norge og EU.
Så da spørsmålet litt, er det på en måte konkurranseevneproblematikken som er det viktigste når man skal innføre en sånn CBAM, eller karbontoll. Så hva er CBAM? Det er en karbontoll som er basert på karboninnholdet i varer som importeres til, Norge, til EU og Norge fra et tredje land. Og i forslaget eller vedtaket til EU så skal det da også inngå differansen mellom karbonpris i EU og karbonpris i det tredje landet som da er utenfor EU og Norge. Så hvis det er karbonpriser der ute som er høye, så blir det veldig liten karbontoll. Og den karbontollen skal omfatte varer fra sektorer som er med i EUs kvotesystem, altså EU ETS. Så har jeg da stjålet en figur fra internettet, som jeg synes var illustrerte dette ganske godt. Så den, ikke sant, der kostnaden da, i EUs kvotesystem av en kvote er 75 euro. Og så er den da kostnaden i et land som er utenfor EU og Norge, la oss si den er da 10 euro, så er det sånn at den CBAM-en, den tollen, når vi ikke tenker på karboninnholdet, men bare karbon, altså prisen per utslipp, så skal den CBAM-en være da på differansen, som da er 65 euro. Så det er jo sånn enkelt illustrert. Og så er det også slik at den CBAM-en skal være for stål, aluminium, elektrisitet, gjødsel, sement og også noen andre da. Men det er på en måte utgangspunktet her. Så hvorfor ønsker EU å innføre en CBAM? Det er jo slik da, som jeg har vist også her, at kvoteprisen de siste par årene har ligget faktisk på mellom 75 og 100 euro. Og den vil helt sannsynligvis øke, men når EU strammer sin politikk inn og strammer inn kvoter. Så dette blir ikke billigere. Og det er store forskjeller i karbonreguleringer og priser i verden. Og det er også store forskjeller i karbonintensitet mellom land og regioner og næringer. Og en CBAM vil da gi oss en, da, en likere karbonkostnad mellom import og det som, fra tredje land og det som produseres i EU og Norge da, i denne studien. Og det vil da forhåpentligvis motvirke karbonlekkasje. Det er altså at næringene taper konkurranse, eller bedriftene taper konkurranseevne hjemme og ute fra tredje land som ikke har tilsvarende stramme karbonpolitikk eller stramme eller høye kostnader. Og både ved at bedrifter kan nedlagt her, de kan flytte til utlandet, eller produksjon, ja, eller produksjonen generelt vil foregå mer i tredje land. Det er også en effekt som man snakker om som går via markedene for fossile brensler, for når du da øker kostnaden med fossile brensler i land som har karbonreguleringer, så faller deres etterspørsel etter fossile brensler på verdensmarkedet, og du da får effekter ved at prisene på verdensmarkedet faller, og det blir da enda billigere for land som ikke regulerer tilsvarende. Så vår analyse, der har vi da sett på en karbontoll på import fra alle regioner utenfor Norge og EU. Og karboninnholdet, det er basert på vare og sektor som er regulert, og regionen da, altså disse tredje landene. Og vi ser, som i forslaget til EU, kun på direkte utslipp, altså på vareinnsatsen, utslippene som er knyttet til vareinnsatsen som man kjøper. Og vi bruker også gjennomsnittlige utslippsintensiteter fra EU, og det er den foreløpige EU-politikken. Og så antar vi at alle land følger sine forpliktelser i Parisavtalen, som altså da ble spilt inn i 2022, og det innebærer at alle land eller regioner som har spilt inn at de har noen utslippsrestriksjoner i 2030, de legges da på som en restriksjon, og da beregner man karbonpriser i alle verdens regioner og land som er representert i denne modellen. Og karbontoll blir da, som jeg viste dere her, differansen mellom den prisen som man får i EUs kvotemarked og karbonprisene som vi da beregner i de ulike landene utenfor EU og Norge. Og metoden vi bruker er at vi bruker den globale snowmodellen. Jeg skal si bare kort hva det er for noe. Det er en numerisk global generell makroøkonomisk likevektsmodell som vi jobber med i SSB. Den er basert på detaljerte handels- og utslippsdata for en rekke land og regioner og sektorer. Og det er poenget her. Du har økonomiske data, forbruk av fossile brensler, og du har utslipp knyttet til et konsistent system.
Og den regionale indelingen dekker Norge, EU og handelspartnere. Og alle sektorene i EU-ETS er representert, slik at vi har representert de som er med i denne karbontollen. Og vi har en sånn referansesimulering som vi kaller av verdensøkonomien, som vi tenker oss at dette er 2030-situasjonen. Si kort hvilke sektorer vi har. Vi har raffinerte oljeprodukter, elektrisitet, ikke-jernholdige metaller hvor aluminium inngår, jern og stål, mineralske produkter hvor sementen er, kjemiske produkter og papir og papirvarer. Så det er de sektorene som er i ETS og som også er omfattet av CBAM. Så hva er det som faktisk bestemmer effekten av denne CBAM da? Jo, det er importavdelen til Norge og EU fra et tredjeland, og hvor karbonintensitet disse sektorene og regionene er, sammensetningen av faktorbruken, hva de bruker til å produsere varene sine, og altså, dette begynner å bli ganske komplisert, andel av vareinnsats som er import av disse CBAM-varene fra tredjeland. For eksempel så er det slik at norsk aluminium importerer en del råstoff fra Kanada. Og det får effekter. Jeg skal vise dere noen figurer her. Og også andel av vareinnsats som er egne varer, og aluminium bruker faktisk en del egne varer også. Og hvor stor del av vareinnsatsen for eksempel som er ikke ETS-varer, som kan for eksempel være transport. Her illustrerer vi karbonintensitetene mellom sektorer og regioner, og de er jo veldig ulike. Det som drar mest her er jo elektrisiteten, for den er veldig utenfor EU og Norge. Altså, Norge er det grønne, så vi har veldig lave karbonintensiteter for alle disse næringene. EU har noe større, spesielt knyttet til elektrisitet, mens resten av verden har mange ganger, 4-5 ganger så høy karbonintensitet. Så det er jo slik at forslaget til CBAM nå sier at du skal bruke, det er kun denne direkte karbonutslippene som skal inn og påvirke tollen, ikke de indirekte utslippene som er elektrisitet. Så det kommer i neste runde da. Men det har ganske mye å si her, sannsynligvis. Og hvor importerer vi fra? Da er det slik at Norge importerer, altså andelen av totalimporten som Norge har, den er veldig stor fra EU. Vi handler veldig mye med EU, og mye mindre med alle andre land og regioner. Men vi ser her at det er noe import av aluminium fra Kanada og fra Afrika. Altså det er noen som vi importerer fra noen regioner som da vil være utenfor dette CBAM-forslaget. Og i forhold til EU, som er da en mye større økonomi, da har, og da med store økonomier, så ser vi gjerne at de importerer fra mange flere. Mye jevnere enn Norge. Og mer av alle typer varer. Men de har også en del da, import fra land som i hvert fall ligger utenfor, og som eventuelt ikke har den samme høye karbonprisen, eller karbonpolitikken, da, restriktive. Så det sier noe om bakteppet her da. Og det er det fine med dette datamaterialet. Det er utfordringer, dette datamaterialet, som alle sånne internasjonale datasett. Men det sier i hvert fall noe, det gir oss noe informasjon om hvor vi får importen vår fra, hvilke varer vi importerer og eksporterer, og det samme for EU. Så det er, noe, det er en verdi å se dette i sammenheng. Og vi skal se kort på scenarier, de beregningene vi har gjort, så har vi da dette referansescenariet, som er en simulering av politikken i 2030, hvor vi sier at verden når de NDC-ene de har spilt inn. Altså, det er nødvendigvis ikke Parisavtalen, men de har spilt inn noen begrensninger. Og så sier vi at i denne referansebanen så er det ingen lekkasjepolitikk. I dagens politikk, også i EU, så er det gratiskvoter, men det har vi ikke med i denne referansen vår, og vi har ingen CO2-kompensasjonsordning og ingen CBAM. Og denne referansesimuleringen blir, som jeg sa da, det gir karbonpriser i Norge, EU og tredjeland. Og så gjennomfører vi to skift, hvor vi da holder karbonprisen i disse tredjelandene uendret. Men, og vi har da et CBAM-scenario hvor vi innfører en tariff som er en 100% CBAM, på disse varene, de seks sektorene som EU har sagt skal med, og hvor vi gjør dette i Norge og EU overfor det tredje land. Og så har vi et annet et, hvor vi ser på, hvor vi i stedet for innfører bare gratiskvoter, sånn som vi har i dag. Og når det gjelder disse gratiskvotene, i og med at det er en karbon- sånn antilekkasjepolitikk, så har jo også EU bestemt i sitt vedtak foreløpig at de skal fases ut i takt med at denne CBAM-en innføres.
men det skal foregå over ganske lang tid. Ok, så hva er effekten av å gjøre dette da for Norge? Det er sikkert litt smått skrift her, men her er næringene raffinerte oljeprodukter, elektrisitet, ikke-jernholdige metaller, der ligger aluminiumen, jern og stål, mineralske produkter, der er sement, kjemiske produkter og papir og papirvarer. Det er litt smått her. Men hvis vi ser på jern og stål her, så er det slik at, og flere egentlig, så er det sånn at å innføre denne CBAM-en, det har en positiv effekt på produksjonen for alle næringer, unntatt ikke jernholdige metaller. Og det er aluminium. De kjøper en del råstoff fra land der ute, tredjeland, som ikke er med, så de får en økt kostnad på sin vareinnsats. Mens for de andre næringene så er dette positivt. Da har de på en måte den effekten man skulle tro. Hvis vi i stedet for ligger på 100% gratiskvoter, som vi nesten har i dag, så er effektene større, mer positive. Og den blir positive også for aluminium. Og det er jo sånn at de gratiskvotene er jo en direkte produksjonsstøtte til alt, uansett om du leverer til Norge, EU, eller du leverer til utlandet. Og i EU så ser vi mye av de samme effektene, men det er liksom litt flatere, og det er litt mindre effekter per næring. Skal jeg oppsummere? Karbontoll, CBAM har stort sett en positiv effekt på produksjonen. Det er større forskjeller mellom næringer, og det er veldig små makroeffekter. Det er jo noe med at disse næringene er ikke så store. Og gratis kvoter, som er en direkte støtte, har større positiv effekt for flere av industrisektorene. Så er det sånn at dette har en veldig liten effekt på globale utslipp. Den er nesten neglisjerbar. Og da er liksom spørsmålet, er det konkurranseeffekten som egentlig er den viktige? Og nyere analyser viser egentlig det, altså at det er på en måte kanskje konkurranseeffekten som er den viktigere ved sånne numeriske CBAM-analyser. Og det som vi har utlatt her, som også EU har utlatt foreløpig, det er at man ikke har med indirekte utslipp. De har vel en plan om å ta med det, men det er jo krevende å måle også. Men det ville jo sannsynligvis gitt noen andre effekter der. Og så i tillegg så er det fra teorien her, når du innfører en sånn karbontoll, så er det også slik at man egentlig skulle gi en eksportrefusjon for de som da eksporterer ut igjen. Altså den karbonprisen som EU betaler produsenter i ETS, når de eksporterer ut av EU og Norge, så skulle de egentlig få refundert det. Det er ikke i forslaget, men det ligger der som en mulighet, men det kan bli vanskeligheter i forhold til WTO da. Men så det er ikke med. Ok. Takk. Tusen takk. Dette er kjempespennende, og jeg kom akkurat på at jeg faktisk har 35-årsjubileum neste år som saksordfører for tollnomenklaturen, som er en egen liten spesialøvelse. Dette, det kan jeg fortelle om etterpå. Jeg skal ikke begynne å spørre nå, for det kan jeg heller spare, for nå skal vi nemlig få en innledning fra Elisabeth Isaksen fra Frisch-senteret om CO2-kompensasjonsordningen i UK og lærdommen for Norge. Vær så god, Elisabeth. Du må fem da. Så mens Brita prater veldig på makronivå, så kommer jeg til å zoome litt mer inn og gå mer på mikronivå. Så jeg skal prate om en artikkel som vi er i ferd med å ferdigstille, forhåpentligvis før jul, hvor vi ser på CO2-priskompensasjonsordninger i Storbritannia. Jeg skal prøve å si om det er noen lærdommer for Norge. Og jeg har to medforfattere, Pierre og Misato. Så det kartet her viser hvilke land og områder som per i dag har innført karbonprising, enten i form av en CO2-avgift eller et kvotehandelssystem. Også noen av de favorområdene er land som vurderer å innføre karbonprising. Så per 2022 så er omtrent en fjerdedel av utslippene dekket av en karbonpris. Så selv om dette tallet er høyere enn noen ganger har vært, så betyr det også at 3/4 av utslipp ikke står om for en karbonpris. Også innen de landene og områdene som har en karbonpris, så er det også stor variasjon i prisnivået. Så man ser på den vertikale aksen her, og også andel av utslippene
innenfor økonomien som dekket av en karbonpris. Så Norge her dekker litt over 60% av utslippene i økonomien, og prisnivået ligger rundt det samme som EU-ETS. Og her har vi England. Poenget med disse to slidesene her var egentlig noe som Brita også var inne på, at vi er veldig langt fra et økonomisk ideal hvor alle utslippskilder står overfor samme karbonpris. Så det vil si at når man ønsker å innføre en karbonpris og ha en ambisiøs klimapolitikk, så står man overfor en avveining som går på å gi sterke insentiver til å kutte utslipp nasjonalt, men også ivareta konkurranseevnen og hindre karbonlekkasje. Så man står for en politisk avveining her, så lenge man har ulike karbonpriser på tvers av ulike utslippskilder og land. Og det, sånn som Brita også var inne på, så grunnet bekymringer om karbonlekkasje og svekket konkurranseevne, så blir CO2-prising veldig ofte kombinert med ulike typer kompensasjon til energi- og utslippsintensiv industri som opererer i globale eller regionale markeder, hvor man har begrenset mulighet til å velte over karbonkostnaden på prisen, og dermed så man er redd for at man skal svekke konkurranseevnen, og at utslippene vil måtte flyttes til regioner med mindre ambisiøs klimapolitikk. Så det Brita pratet om var at man har en del kompensasjonsordninger som går på de direkte karbonkostnadene i form av gratis kvoter, og for de som har CO2-avgift så er det kanskje visse industrier unntatt. Så har man også en kompensasjonsordning som går ut på å kompensere for de indirekte kostnadene av CO2-prising. Så veldig kort fortalt så handler det om at man får bli kompensert for at man har høyere strømpriser. Så tanken her er at kraftsektoren er en veldig lite konkurranseutsatt næring. Når de får en CO2-pris, så velter de i stor grad den CO2-prisen over på produktprisen, altså strømprisen. Så for de som bruker strøm som innsatsfaktor, så får de dem høyere kostnader. Og det man ser fra en del studier er at en del av disse kompensasjonsordningene, både de direkte og indirekte, kan i visse tilfeller fungere som en implisitt produksjonssubsidie. Så man vil dermed forvente en økning i energi- og utslippsintensiv produksjon, og for et gitt nasjonalt mål, og for eksempel om man ønsker å kutte utslippene med en viss prosent i Norge, og så ulike områder, så vil det si at utslippsreduksjoner må flyttes til andre steder i økonomien, og dermed potensielt øke de totale kostnadene for å nå et utslippsmål. Selv om denne type kompensasjonsordninger har vært implementert i mange år, så finnes det veldig få økonometriske, empiriske studier på dette. Man har en del makroøkonomiske studier og bruk av den type modeller som Brita snakket om, men det er veldig få empiriske undersøkelser, og med det mener jeg undersøkelser som ser på faktiske observerer faktisk adferd ved å på en måte se tilbake og prøve å kvantifisere hva var effekten av disse ordningene på de ulike industribedriftene. Så det vi gjør i denne studien her er, tidligere før jeg kom til Frischsenteret der jeg jobber nå, så jobber jeg på et institutt i England, og jeg har også noen medforfattere fra England, så vi bruker britiske mikrodata, altså data på bedriftsnivå, til å undersøke effekten av CO2-priskompensasjon. Så Storbritannia har på samme måte som Norge en CO2-priskompensasjon til et utvalg av industrinæringer. Så det vi rett og slett ønsker å gjøre er å faktisk kvantifisere effekten av denne CO2-priskompensasjonsordningen på bedrifter. Så det vi ønsker å undersøke er hvordan responderer bedrifter på høyere karbonkostnader, indirekte karbonkostnader i form av høyere strømpriser med og uten, i en verden med og uten CO2-priskompensasjon. Så tror jeg ikke jeg skal si så veldig mye mer om metoden, annet enn at vi bruker økonometriske metoder hvor vi prøver å sammenligne, prøver å konstruere en slags kontrafaktisk utvikling for bedrifter som får CO2-priskompensasjon, og si noe om hva ville effekten vært i en verden hvor de ikke hadde fått det.
Så vi bruker et par økonometriske metoder som har ulike styrker og svakheter, hvor vi prøver å utnytte en del variasjon som kommer av at det er kun utvalgte næringer som har rett til å søke om denne kompensasjonen. Og det er også en mer eller mindre tilfeldig cut-off på elektrisitetsintensitet om du får lov til å søke på denne ordningen eller ikke. Og du må også søke på ordningen. Så vi prøver å utnytte noe mer eller mindre tilfeldig variasjon rundt disse kriteriene her. Så et viktig moment når det kommer til den perioden vi ser på, så var det ganske lave kvotepriser. Så vi ser på perioden frem til, ja, nå har jeg ikke med der, til 2019. Og i den perioden der så var kvoteprisen lå under 5 euro på et tidspunkt. Og noe av grunnen til at, ja, delvis basert på disse lave kvoteprisene, så ønsket Storbritannia å innføre en ekstra CO2-avgift, for de var redd for at denne lave CO2-avgiften i kvotesystemet, eller CO2-prisen, ikke stimulerte nok til å redusere utslipp. Så de innførte en egen CO2-avgift som kun gjaldt for kraftsektoren. Og disse oransje biten av disse søylene her, det er på en måte den ekstra CO2-avgiften som ble lagt på kraftproduksjon i Storbritannia. Så vi kan se at det førte til at CO2-prisen i kraftsektoren var 3-4 ganger høyere i enkelte år. Så det var en mye høyere karbonpris i kraftsektoren enn i resten av EU. Så sånn sett så kan man tenke at gitt at vi ser på Storbritannia og at de hadde en høyere CO2-pris enn resten av EU, så kan det kanskje ligne litt mer på dagens situasjon, hvor vi også har ganske høye CO2-priser. Jeg skal prøve å si litt, presentere litt kort noen av funnene. Jeg trenger ikke å tenke så mye på akkurat denne figuren her. Det kan fokusere på titlen, men jeg kan forklare veldig kort at den vertikale aksen her, hvor det står null, det betyr at kompensasjonsordningen hadde null effekt på disse utfallsvariablene som man ser her. Og den horisontale aksen her, den kan tolkes tilnærmet som prosent. Så hvis det er 0,1 her, så betyr det 10% økning. Så det vi finner er at for de bedriftene som mottok CO2-priskompensasjon, så er produksjonen 16% høyere enn den ville vært i fravær av CO2-priskompensasjon. Og så ser vi også på noen ulike typer proxyer eller mål på produksjon, og vi finner et ganske likt bilde på tvers av de. Vi finner en svak positiv effekt på sysselsetting, men den er for støyete desimatet til å si noe fra eller til. Det er en ikke signifikant effekt på sysselsetting. Og det jeg ikke rekker å komme helt inn på i denne presentasjonen her, er at vi opererer med ikke så mange observasjoner. Vi har en del utfordringer med på en måte, statistisk kraft, så det er en del støyete estimater som gjør det litt vanskelig å trekke veldig klare konklusjoner. Så en del estimater kan vi kan ikke utelukke at effekten på sysselsetting er null, så vi sier at den er ikke signifikant. Vi finner heller ikke noe signifikant effekt på lønnsomhet, målt som et slags profittmål, eller verdiskapingsmål, eller produktivitet. Så har vi også noen variabler, og vi prøver å se noe på energiintensiteten. Vi ser at det er en svak negativ effekt, men igjen så kan vi ikke si at den er signifikant forskjellig fra null. Så kort fortalt så finner vi at den CO2-priskompensasjonen i Storbritannia, den bidro til økt produksjon sammenlignet med et kontrafaktisk scenario hvor man ikke hadde hatt CO2-priskompensasjon. Så siden vi ikke finner noen endringer i energiintensitet, så vil økt produksjon gi økte utslipp. Så for et gitt nasjonalt utslippsmål så må dermed utslippskuttene flyttes til andre deler av økonomien. Og et viktig poeng når vi prater om CO2-priskompensasjon er at det innebærer også veldig store overføringer til industrien. Så det er en del fordelingsaspekter ved dette også, hvor det er overføringer fra skattebetalere til industrien. Og som mange kanskje har fått med seg, så har kvoteprisen økt veldig mye de siste årene, som vil innebære at utbetaling av CO2-priskompensasjon for Norge og andre land som har den ordningen, vil øke dramatisk.
ja, nå skjønner jeg at jeg har liten tid. Så jeg bare hentet dette sitatet her fra i forbindelse med statsbudsjettet for 2024. Så sier det vel Espen Barth Eide som sier at regjeringen vil tenke på hvordan man kan gjøre endringer i ordninger for at den skal bidra til utslippsreduksjoner og energieffektivisering. Per nå, hvis man bedrifter responderer på samme måte i Norge som i Storbritannia, så finner vi ikke at det bidrar til utslippsreduksjoner eller energieffektivisering. Ja. Det var det. Hjertelig takk. Tusen hjertelig takk. Veldig, veldig spennende. Vi samler spørsmål til slutt her også. Nå skal vi få opp to kommentarer. Og den ene er fra, dette er også samarbeidspartner, eksterne samarbeidspartnere i Platon, Hjalmar Kolsaker fra Finansdepartementet, og deretter Anders Bjartnes fra Norsk Klimastiftelse. Der var du, ja. Hei. Jeg tror du må holde i den. Vær så god. Jo, takk skal du ha, og veldig hyggelig å bli invitert, selvfølgelig. Jeg kan jo starte med å si at jeg jobber først og fremst med CBAM, så det er nok mest det jeg skal prate om i dag. Men og den rapporten som jeg skrev, den har vært veldig nyttig for oss i arbeidet vårt. Den bruker vi aktivt i vurderingene våre. Så, og det er jo særlig når det kommer liksom, det som i realiteten er helt nye ting. Da. Vi har jo ikke sett noe lignende egentlig i verden. At det er verdifullt å ha liksom, forskere som kan sette seg ned og bruke mye tid da, på å se på hvordan disse virker. Samtidig så er det jo den, ikke sant, de metodene og den modellen som er brukt, de har jo noen utfordringer med aggregering. Ikke sant? Altså, vi sitter jo og ser på veldig detaljerte og komplekse regelverk, og det, jeg tror det illustreres godt av det du nevnte om denne aluminiumsnæringen, ikke sant? At de importerer mye varer. Det er nok noe, det er den varen som heter alumina, tror jeg, som da egentlig i regelverket er unntatt. For CBAM holdt utenfor, men det er jo sånn du ikke da nødvendigvis får fanget opp i en sånn makromodell. Så den er nyttig, men vi må jo også forholde oss til at det er ikke alltid de klarer å replisere alle detaljene da. Så tenkte jeg egentlig først og fremst å si noe om liksom, hva slags betraktninger er det vi gjør da når dette kommer. Og det kanskje viktigste for oss er at vi må jo forholde oss til at dette er jo stort sett noe som EU dikterer og bestemmer over. Vi må jo forholde oss til CBAM og dine avviklinger og gratiskvoter. Den er jo egentlig sunkost for Norge. Den skjer helt uavhengig av om CBAM innføres her eller ikke. Så når vi skal se på virkningen av CBAM, så er det viktig å holde det utenfor tross alt, for det er jo ikke en del av noen beslutning som skal tas her. Og det andre er at CBAM, som sagt, som nytt virkemiddel, det følger med noen, det utfordrer på en måte noen av de tankene vi har om karbonprising i Norge. Vi i Finansdepartementet forholder oss jo, altså, hva var det, en jurist hos oss som beskrev det som litt kirurgisk til dette med karbonprising, at vi ser på det som virkemidler for å innfri norske klimamål, og norske klimamål måles jo i norske utslipp. Mens CBAM har jo et litt annet formål. Ikke sant? Her begynner man å snakke om prising av utslipp i andre land. Og da dukker det opp, du kan si, kanskje litt uvante problemstillinger da, for oss som gjerne tenker på prising som fornuftig. Ikke sant? I Parisavtalen har du et prinsipp om at det er nasjonalt fastsatte bidrag som er liksom rammen for den globale klimapolitikken. Men når CBAM da, som har et eksplisitt formål om å bidra til å kutte utslipp i andre land, er jo ikke nødvendigvis, ikke sant? Da kan det være land som har trukket fram det som en utfordring. WTO også, ikke sant? Det CBAM har blitt oppfattet som kontroversielt i WTO, så vi må jo da, det må være med en del av vurderingen vår det også. Ikke sant? Du har jo en sånn, kan si en tendens i verden om at sant, handelspolitikken i større og større grad kobles sammen med klimapolitikken, og det du får kanskje, jeg vil kalle det en sammenblanding av på en måte proteksjonisme og klimapolitikk i mye av det regelverket som kommer, og CBAM er jo ikke, jeg vil si, følger seg liksom, er en del av den pakken, ikke sant, du har USIRA, og så har vi jo disse andre Critical Raw Materials Act, og noen av disse andre regelverkene sine, og dette blir jo på en måte en helhet i den globale diskusjonen om dette, da, og Norge som ikke har en felle, Norge har jo sin egen utenrikspolitikk og sin egen handelspolitikk, må jo da håndtere disse problemstillingene selv.
Og så pleier jeg også å trekke fram det WTO-sjefen sa i en forbindelse her om at det, en åpen og fri handel er jo også en del av løsningen på klimaproblemet. Så at du skal jo distribuere grønn teknologi til hele verden. Du skal ikke nødvendigvis produsere den overalt i verden. Og det å ha et godt og velfungerende handelssystem, da, det er jo det er også noe man må ta vare på. Så når klimapolitiske virkemidler på en måte utfordrer den åpne og frie verdenshandelen, så er ikke det nødvendigvis. Det har to sider, for å si det sånn. Da. Det andre vi har er at denne CBAM gir jo ganske ulike effekter i ulike næringer i Norge. Ikke sant? Du har både vinnere og tapere. De som, og det forsterkes jo også at når dette innføres i EU, uansett, så vil kanskje mye av virkningene som da er vist i denne studien, de vil kanskje komme, selv om de ikke innføres i Norge, for det er veldig mange av norske virksomheter som produserer CBAM-varer som har en stor del av sin eksport til EU, og veldig mye av salget de gjennomfører skjer jo i EU. Og da er det ikke like viktig om CBAM kommer i Norge da, nødvendigvis for det. Så det er et ekstremt komplekst regelverk, rett og slett. Og når det gjelder CO2-kompen, så skal jeg begrense meg til å si at der er det også en kobling til CBAM, at hvis EU til slutt bestemmer seg for å utvide til å gjelde indirekte utslipp, så vil jo den også avvikles i EU og i Norge, også da uavhengig av om vi har innført CBAM. Så det dukker opp der også. Så takk for meg. Tusen hjertelig takk skal du ha. Da er det deg, Anders Bjartnes fra Norsk Klimastiftelse. Vær så god. Nylig fylt 60 år, jeg bare nevnte det. Hvis noen har lyst til å hylle han litt spesielt, så kan vi gjøre det. Tusen takk, Kristin. Tusen takk for lov til å komme her og kommentere litt kort om CO2-kompensasjon. Jeg skal jo touche på CBAM så vidt. Det er jo, ikke sant, det er jo spørsmål. Jeg skal begynne egentlig der du slipper, Elisabeth, fordi at det er jo altså litt spørsmål, hva slags perspektiv er det vi anlegger på dette her, også hva slags innfallsvinkel er det vi velger når vi ser på denne CO2-kompensasjonsordningen for industrien. Altså på den ene siden så er det jo, den er ekstremt kostbar. Det er en subsidie til en håndfull store industribedrifter, altså Hydro, Elkem og Alcoa. Den koster neste år 6,4 milliarder kroner. Enova får 5,8. Så det er den desidert største enkeltposten som på en måte har en slags sånn klimastempel på statsbudsjettet. Det er altså denne overføringsordningen fra oss alle til en del håndfull børsnoterte internasjonale industriselskaper. Det er en måte å se på det på, da. Den er viktig, og argumentet for å unngå CO2-lekkasje og så videre, det er gyldig det. Men er det rimelig at vi holder på med en støtte i den størrelsesorden vi snakker om? Altså, i den perioden fra 2013 til 2020, så kostet den 6,7 milliarder kroner totalt. Neste år, ifølge budsjettet, sånn som jeg ser på det, så vil den koste altså 9 milliarder kroner i året, og det vil være prisen frem til 2030. Det er en måte å se det på. Den andre måten å se det på er å spørre, hva skal vi gjøre med superprofitten i kraftsektoren? Og der synes jeg klimautvalget 2050 er veldig interessant som utgangspunkt, for der står det veldig tydelig, kostnaden ved ny, altså kraftprisene bør reflektere kostnadene ved ny kraftproduksjon. Og fordi vi har bygd ut det som er billig, så betyr det at strømmen blir dyrere fremover enn det den har pleid å være. Og vi så det når NVE nå nylig la frem sine sånne kraftmarkedsanalyser for de nærmeste 10 årene, så ikke sant, der vi har pleid å betale sånn 40 øre kilowattimen sånn røffelig, så regner de nå med 80 øre røffelig i strømpris, og det betyr at bruttoverdien av den norske kraftproduksjonen øker fra 60 til 120 milliarder kroner i året. Det er en superprofitt da på 60 milliarder kroner, som kommer fordi at strømprisen går opp. Og det har sammenheng med CO2-priser og mye gasspriser, LNG og alt dette der. Men det er ingen tvil. Strøm blir dyrere enn det har pleid å være. Og så er det jo sånn at den industrien da, den er jo mye større grad enn oss andre ikke eksponert for den prisøkningen på grunn av kontraktstrukturen og lange kontrakter og så videre. Slik at folk flest har jo mye større eksponering mot den strømprisen enn Hydro har. Så, sånn at det er en, men ikke sant,
hva det også betyr for den liksom, langsiktige konkurranseevnen til denne sektoren, som er viktig og som er viktig for Norge, og som fortsatt er viktig for Europa, at vi da har den produksjonen her i Europa, ikke sender den av gårde. Det må lede til, da, etter mitt syn, til en diskusjon om hvordan er vi fordeler denne superprofitten, altså den ekstra inntekten, som hvis vi ikke gjør noe, lager ny politikk, bare betyr at staten og krafteierne blir rikere. Sånn at det, og den er liksom, jeg har skrevet mye om det, og vi må skrive mye mer om det, og må forskes mye mer på det. Hva er effektene av denne voldsomme overføringen av verdi fra forbruker til produsent, som skyldes at strømmen blir mer verdt? Så det er liksom en sånn oppfordring, da. Dette her må vi bare bruke mer tid på fremover, og jeg tror det er helt avgjørende for legitimiteten i hele dette her systemet, at denne fordelingseffekten, altså jeg er helt enig som klimautvalget 2051 sier, ok, vi kan ikke snakke fordelingspolitikk i forhold til alle klimatiltak, men vi må være obs på fordelingseffekten av klimapolitikken og ta hensyn til det på forskjellige måter, da. Og så bare avslutte litt om sånn, en kort sånn CBAM-kommentar, fordi at det synes jeg er borte, eller ikke, var ikke så mye understreket, hverken fra Brita eller fra Finansdepartementet, og det er CBAM-ens politisk oppdragende effekt globalt. Og det er mye viktigere i mine øyne enn sånn småtteri og penger hit og dit internt mellom disse industrisektorene. For det betyr er det at hvis du er Tata i India og produserer stål, så får du nå et insentiv for å presse indiske myndigheter til å innføre CO2-prising i India. Fordi at de pengene som da... Altså, det kommer til å koste uansett. Sender vi penger til Brussel, eller bruker vi de på skole og helse i India? Og i Storbritannia er det interessant, for at på grunn av Brexit, så har de nå fått en Brexit-rabatt på CO2-prisen. Det er lavere CO2-pris nå i England enn der i ETS. Og det betyr at i Storbritannia ser det er engstelse for at penger skal gå til Brussel og ikke bli i London. Hvis de da ikke holder seg på samme nivå når det gjelder CO2-prising i England som i EU. Og den effekten, altså den politisk oppdragende effekten, er etter mitt skjønn mye dyrere enn, mye viktigere enn disse her mer detaljene for industrisektorene, da. Og så bare helt til slutt, så tenker jeg at, ok, jeg hørte Finansdepartementet har innvendinger, selvsagt. Og det har jo sannsynligvis sammenheng med statsrådens politiske farge. Men jeg mener det er helt utenkelig at Norge står utenfor den ordningen. Altså, vi har EØS-avtalen, vi er en del av ETS, vi har masse offensive interesser overfor EU på en haug med områder, og at Norge da ikke skal ta det regelverket, bli en del av det systemet, det er jeg tror ikke det kommer til å skje. Jeg er helt sikker på at med litt sånn skuddemudder kommer vi til å ta del i den CBAM-ordningen. Og hvis dere nå lurer på hva Anders mener om EU. Ja, der har jeg vært stø siden makta. Ja. Ja, absolutt. Tusen hjertelig takk. Tusen hjertelig takk, og vi har tid til noen spørsmål og kommentarer, men altså, jeg burde egentlig gi dere også en bitteliten pause. Burde dere ikke det, eller? Nei? Nei. Da får dere liksom 2 minutter bare til å hente dere bittelitt kaffe. Ingen tissing. Ok. Da kommer vi i mål, sånn at det blir lunsjpause og sånn etter hvert, for det er så utrolig interessant det vi holder på med nå, og også litt komplisert, så vi må ha tid til noen spørsmål. Jeg har først Jørgen, og så Asbjørn. Takk. Jørgen Høtestad, Fridtjof Nansens institutt. Jeg har bare en liten kommentar til CBAM og karbontollen. Altså sånn, for så vidt så kan du kalle den et forslag, men den er jo vedtatt, ikke sant? Den ble jo endelig vedtatt i april. Og den pilotfasen er jo i gang fra forrige måned av. Og det er riktig at nå skal jo man legger jo opp til en veldig sånn gradvis innføring da, ikke sant, med en pilotfase, og så skal man starte for fullt i 2026, og så har man sagt at allerede før man starter den
den formelle fasen så skal dette systemet vurderes, så det går absolutt i steg, stegvis, men det mer enn et forslag. Og så det dette med indirekte utslipp, så sånn som jeg har forstått det, så skal det inngå i det formelle systemet for sement og gjødsel fra 2026, men så skal man vurdere liksom om det flere stoffer som flere produkter som skal med, mens man skal rapportere for alle de sektorene som nå med i den testfasen. Takk. Jeg lurer på, Birgitta, om du samler opp litt, ja, for det kommer sikkert flere spørsmål på dette. Og så da tar vi den til Asbjørn Torvanger, som forsker på CICERO. Vær så god. Ja, jeg har et spørsmål til CO2-kompensasjonsordninger både i Norge og Storbritannia. Stemmer det at er det i Storbritannia at den har lagt inn krav om effektivisering, energieffektivisering, klimaeffektivisering for å få tildelt CO2-kompensasjon? Eller uansett, er det en vei å gå som kan gjøre at den ordningen blir mer effektiv? For vi har jo fått vite at den er veldig dyr, og effektiviteten kan du diskutere av CO2-kompensasjon. Ja, så de som føler seg kallet, om de vil svare på det. Yes, kan jeg få lov å legge til et spørsmål på egne vegne? Det egentlig en oppfølging av det som Anders sier, ikke sant? Norske tollavgifter går rett i den norske statskassa. Hvis du da Kina eller India og som eksporterer til Norge, så vil du tenke, hvorfor i all verden skal disse pengene gå i norsk statskasse når vi kan legge på en CO2-avgift og få dem selv? Har vi noen tegn til den typen bevegelse i de landene som først og fremst rammes av dette? Det synes jo jeg er kjempespennende, for da er vi egentlig ferdig med å innføre en slags papirøvelse som fører til at du får mer prising av CO2 rundt omkring i verden. Ja. Da klarte jeg å utløse et ras av kommentarer. Men da er det først Gulbrandsen fra Fridtjof Nansens institutt, og så er det, ja, så har jeg gått i sur i hvem som, men det kommer vi tilbake til. Vær så god. Ja, takk. Ja, bare for å følge opp det som også Anders sa, at jeg tror, altså Brita har snakket om den konkurranseeffekten, men jeg tror den politiske effekten rundt omkring i verden, man skal ikke undervurdere det. Vi hadde nettopp besøk av en delegasjon fra Shanghai på FNI, og de var jo veldig opptatt av CBAM-en, og liksom, hva betyr dette for vår eksport til EU, og burde vi da ha høyere karbonprising i Kina? Ikke sant, ja. Anders, en liten kommentar til deg, og så vifter dere en gang til dere som vifter i sted. Jeg har sett det både fra, i tillegg til Kina, både fra Tyrkia og fra India, ja. Og i England. Da. Sånn at dette her, helt klart, dette virker. Ja. Ut fra den logikken du peker på. Nettopp. Var det noen flere kommentarer til dette? Brita, har du lyst på en kommentar her? Ja. Vær så god. Den virker. Jeg sier takk til Anders og takk til Jørgen som tok opp det som jeg ikke hadde plass til i mine 10 minutter. Så veldig, veldig bra at du redegjorde for at dette faktisk er vedtatt. Og vi skulle jo også sagt at Norge har foreløpig ikke de har utsatt om de skal være med eller ikke i CBAM. Og til Anders og også det der at det et politisk, ja, det klart, altså vi har jo også sett det nå at det flere der ute som kommer og varsler at de kanskje skal gjøre noe med sine karbonpriser. Så at det kanskje til slutt der er det viktigste signalet, og så er det selvfølgelig noen bedrifter som kanskje vil tape, eller altså, ikke sant, du finner alltid noen der ute som importerer noe fra et tredje land, og kanskje ikke eksporterer altså, i det hele tatt på det riktige stedet, men som et sånt pressmiddel, og ja, de indirekte utslippene, de skal jo, altså, hvis Norge hadde vært med i dette nå, så skulle de også begynne å rapportere inn de indirekte utslippene. Det er jo nettopp for å prøve å få litt oversikt her, ikke sant, over hva som er der ute, så bare det er jo viktig, og den synligheten man kanskje kan få her, da, kan jo kanskje være nok til at man etter hvert får mer systemer, kvotesystemer, som fungerer rundt omkring i verden også. Så at det setter i gang diskusjoner, det er jo helt klart. Så takk til det. Jeg tror det er behov for en, hva skal man si, finansdepartementer i alle land for enheter, for å sikre statskassen hjemme. Hent penger hjem. Nei, ja, det er jo en veldig spennende diskusjon å følge med på, hvordan den effekten der faktisk kan være. Vi burde jo gjøre mer av det sånt, hvis det faktisk virker. Er det andre kommentarer eller synspunkter på dette?
kanskje en på den CO2-kompensasjonsordningen, som da har opp til nå kostet oss mindre enn den kommer til å gjøre hvert år fremover. Og det, altså 9 milliarder kroner er jo ikke noen småtterier. Så her tror jeg at vi kan få noen helt andre diskusjoner rundt det fremover enn det, ja, enn det kanskje har vært det nå. Jeg vet ikke om det er noen forskere som vil utdype det. Your guess is as good as mine. Yeah. Yes, da tar vi rett og slett følgende. Bare en 5 minutter, som betyr at det er mulig å hente seg litt kaffe, gå en runde rundt seg selv, og sette seg pent ned igjen. Og så fortsetter vi, og så blir det altså en enkel lunsj når klokka er 11.30. Og, da, og vi har spennende temaer frem til da, så derfor er vi så knipende på, på denne pausa.
Jeg tror jeg må be folk om å komme inn. Sette seg ned. Det helt tydelig at disse temaene som vi kan oppleve som ekstremt kompliserte og sånn, i denne forsamlingen er de bare spennende og utfordrende. Og det man kan prate om rundt kaffemaskinen. Vi, det jo sånn at vi i vemod fordi alle disse spennende prosjektene på en måte innenfor landing, men det betyr jo ikke at vi sitter bare med hendene i fanget. Vi finner jo på nye ideer. Og det, av det Platon-samarbeidet så har det da kommet nye søknader og nye prosjekter, og de har vi tenkt også å fortelle dere litt om. Men før vi går på det, så vil kanskje Taran ha ordet. Og se alle gode samarbeidspartnere i øya. Vær så god, Taran. Ja, tusen takk. For jeg forskylder jo alle her og alle resten av konsortiet en kjempediger takk for samarbeidet vi har hatt i 5 år med 30 forskjellige brukerpartnere, 6 hovedforskningsinstitutter som har lært hverandre å kjenne godt i denne tiden. Vi har jobbet veldig tett. Som dere også så av de presentasjonene i dag, så var det flere partnere med på det meste. Og vi har også hatt andre partnere, 16 andre forskningspartnere i inn- og utland. Så tusen takk for at dere har stilt med alt dere har stilt med, og vært med på seminarer, arrangert seminarer, vært med i styre og stell. Det har vært et formelt styreopplegg i Platon, så det har tatt administrativ tid fra dere. Og det har vært veldig, veldig nyttig og mye vi kommer til å kunne bruke videre, både av kunnskap og ikke minst nettverket vi har fått blant konsortiedeltakerne. Platon, kunnskapsplattformen for klima, var jo et veldig spesielt prosjekt, et eksperiment som vi vet fødselshjelperen her jobbet hardt for å få til i NFR, og som vi var så heldige å få pengene for. Og det var fordi vår søknad, jeg kikket nemlig på evalueringen her forleden, vi fikk toppscore på potensiell nytte for brukerpartnerne, generell samfunnsnytte, brukermedvirkning, relevans, og det var sånn disse store ordene som sto øverst på kriteriene, og de dekket vi supert. Og i tillegg så dekket vi jo også godt på vitenskapelig innhold, og det er jo også viktig. Har ikke vi et godt vitenskapelig innhold, så blir det jo ikke noe god kunnskapsoverføring og kunnskapsdeling. Jeg nevnte kort at følgeforskningsprosjektene var en helt sånn spesielt element i dette prosjektet, og vi har sett noen eksempler her i dag. Vi har i tillegg hatt, altså vi har hatt flere prosjekter på dette med hva som foregår i EU og hvordan vil det påvirke Norge. Og vi har hatt flere hvor vi har hatt dialogmøter, alle det som Gry og Marie også baserte sine scenarier på. Veldig fint å få input fra brukere og hva de trenger, samtidig som vi publiserer studiene våre også internasjonalt i den grad vi kan, så mye vi kan. Det gjelder CBAM-prosjektene for eksempel, for at vi skal få input tilbake fra det vitenskapelige miljøet. Så det er også veldig viktig. Jeg kan jo glede dere med da, at det tar ikke helt slutt nå, selv om kunnskapsplattformen som sådan tar slutt. Så ble vi enige med brukerpartnerne i styret og på allmøtet vårt at vi ville prøve å fortsette å jobbe på de samme temaene. Det finnes jo ikke en sånn utlysning som klimaplattform, men vi har søkt på de utlysningene som finnes. Og vi har 3 prosjekter som er som vokst opp fra Platon og står på skuldrene til Platon, som vi nå skal presentere i denne siste økta. Så da fortsetter vi. Vi prøver å være en informasjonsplattform, prøver å være en plattform i den forstand at vi har et stort nettverk som vi alle står på og kan møte hverandre.
Tusen hjertelig takk skal du ha, Taran. Det er du som har ledet dette prosjektet, og det har vært utrolig mange baller å holde i lufta på samme tid mange ganger, og veldig gøy. Og litt strevsomt, og sånt skal livet være. Erlend, du skal si noe først om EUs grønne giv og prosjektet DEAL. Du er seniorforsker ved CICERO, og nå kommer jeg til å være litt stram på tida, sånn at vi avslutter til 11.30 og får forhåpentligvis tid til noen få spørsmål. Vær så god. Yes, tusen takk, Kristin. Og jeg støtter meg veldig til det Taran sa om følgeforskningsbiten her. Det har vært utrolig viktig for oss forskere, men også for brukerpartneren. Og en av de tingene som skjedde ganske sånn samtidig, eller rett rundt den tiden vi startet opp Platon, var jo at Norge i praksis ble fullt klima- og energimedlem i EU gjennom at vi sluttet oss til innsatsfordelingsforordninger. Så vi har vært med og jobbet med kvotesystemet siden 2008, men det nye her var vi at ikke bare på innsatsfordeling, men også på LULUCF, arealbruk og skog, som vi snakket om innledningsvis. Og det er store endringer, og det har vært et enormt informasjonsbehov der ute, som vi har jobbet veldig mye gjennom. For det første så måtte vi jo lære oss det selv, det er jo ekstremt komplekst. Og for det andre så har vi jo hatt veldig mye kontakt med brukerpartnere, og det har vært en sånn gjensidig læring da, fra brukerpartner til oss og tilbake igjen. At vi kollektivt har klart å knekke noen av disse nøttene da. Hva betyr dette for Norge? Fordi det vil ha mye å bety for Norge, hvordan hva som skjer i EU, og hvordan vi gjør det her hjemme fremover. Jeg synes dette sitatet fra Ursula von der Leyen er ganske telling på mange måter. Dette sa hun da i 2019, når det ble annonsert EUs grønne giv, Green Deal. Det er på en måte bakteppet selvfølgelig en økende bekymring for klimakrisen, men FNs klimapanel kom med en spesialrapport i 2018 om 1,5 grad, og det er et veldig viktig bakteppe for det vi gjør nå her, netto null 2050. Sant? Det er all over the place nå. Men siden denne ble lansert, så har det skjedd ganske mange andre ting. Vi har blant annet hatt en pandemi. Etter vi sendte inn denne søknaden, så kom invasjonen i Ukraina. Det har vært en voldsom økning i inflasjonen siden da. Det har vært en økende geopolitisk rivalisering. Og samlet sett så bidrar dette til det vi på forskerspråk da kaller turbulens. Både i måten man hamrer ut Green Deal på i EU, men også måten man implementerer Green Deal på i medlemsland da. Og jeg skal ikke gå inn på hva Green Deal er i denne omgangen, for det har vi snakket om mange før, og det skal vi snakke mye mer om. Men den er unik på mange måter, fordi den er altomfattende omtrent, og en langsiktig grønn vekststrategi. Det er ikke klimapolitikk som sånn, det er et gigantisk omstillingsprosjekt for å fjerne alle utslipp, men også gjøre det på en fair måte, ta i betraktning natur og alle andre viktige hensyn. Og ikke minst dette med just transition, altså en rettferdig omstilling. Den er også sektorovergripende, sant? Så ofte så har på en måte klimapolitikk og energipolitikk vært litt sånn silo-greie. Den her er sektorovergripende, og den har gått gjennom et forrykende tempo. Vi som har fulgt med på dette her ganske lenge har blitt overrasket hvor fort man har klart å dra det gjennom EU-mølla. Og så er det store spørsmålet implementeringen. Hva skjer nå, sant? Så hypotesen her at Green Deal kan skape ganske mye turbulens, både på EU-planet, men også i medlemslandet. Så mer spesifikt, det vi skal se på her, det er da Green Deal strekker seg mot 2050. Dette er liksom 2030-arbeidsplanen. Her ser du hvordan det henger sammen. Dette er Fit 55, klar for 55. Og mer spesifikt er det tre av disse bitene vi skal fokusere på. Altså kvotesystemet, innsatsfordelingen og skog- og arealbruk, som er bare tre av disse cellene her. Og det sier litt om omfanget og kompleksiteten i det. Og helt spesifikt, det vi skal prøve å svare på er, for det første, hvordan styres klimapolitikk under turbulente tider, i en rolig tid, som er både uforutsigbar og utrygg, både her og ute. Hvordan påvirker ulike turbulente forhold i verden beslutninger i EU, som tas under EUs grønne giv?
Hvordan påvirker EUs grønne giv politiske beslutninger om klima nasjonalt? Og ikke minst, som mange av oss er opptatt av, hva er de demokratiske implikasjonene av EUs grønne giv når du kjører et sånt omstillingsprosjekt på såpass kort tid relativt sett? Og hva kan vi lære av dette? En ganske viktig ting her, Norge er jo, som jeg var inne på, i praksis med EUs klima- og miljø- og energipolitikk, men vi er jo ikke et fullt medlemsland, og det skaper noen spesielle utfordringer. Så derfor har vi tenkt å sammenligne hvordan dette foregår da i Norge versus Danmark. For å forstå hva er det med et EU-land, og et fullt EU-medlem og et ikke-medlemsland i implementeringen av dette. Vi forventer en ulik påvirkning, selvfølgelig fordi Danmark har vært med å forme disse prosessene på bord i Brussel. Når de da tar det med seg hjem og skal gjøre jobben hjemme, hvordan vil det se annerledes ut med oss her i Norge som tar det mer stykkevis og delt, og vi er ikke alltid enige om departementene, hva man skal mene om ting. CBAN er et eksempel på det. Vi har et veldig fint team. Det er da min kollega Merete Leiren som leder det. Så har vi med Katrine, som er stipendiat nå hos oss. Elin Lene Boasen har jobbet med disse tingene i mange år. Torbjørg har nå, hun var her med gode venner, men hun har liksom litt sånn Joker Nord spredt opp her til oss. Det er vi veldig glad for. Vi har fortsatt med oss Jørgen og Lars fra FNI, og Gunnil og Knut fra Nibio. Og så har vi med også to nye partnere, Jarl og Jon Erik fra Arena. Det er et veldig spennende team, og vi har både store teoretiske ambisjoner og empiriske ambisjoner. Så dette er vår nye Platon-familie. Vi skal ta godt vare på våre nye venner i tida som kommer. Jeg skal ikke gå inn på dette, men dette er et forskningsprosjekt. Vi sendte invitasjon til alle alle brukerpartnerne i Platon om noen kunne tenke seg å være med, bare sånn for å være hyggelig. Og dette er det vi fikk da. Så det sier jo litt om interessen for disse spørsmålene. Så vi er ganske overveldet, veldig gøy. Vi kommer til å forholde oss veldig mye til disse fremover. En av de tingene jeg er spesielt opptatt av er at vi har jobbet ganske mye i et annet prosjekt jeg har ledet. Connect-prosjektet, veldig mye mot energi- og miljøkomiteen, for jeg kan love dere, det er et stort informasjonsunderskudd om dette på Stortinget også, så der kommer vi til å legge mye vekt. En annen kollega som mange husker for dette er da Faye Farstad, hun var tidlig på CICERO, hun er nå på Universitetet i Bergen, men fortsatt med i prosjektet, det er vi veldig glad for. Her er det to rapporter som vi skrev under følgeforskningsprosjektet i Platon, og nå kommer det en liten teaser, det kommer snart en oppdatering med det endelige utfallet av forhandlingene i Brussel. Så det er bare å glede seg. Tusen hjertelig takk. Vi vet at det er et veldig stort informasjonsbehov på dette området her, så det er strålende at vi har mulighet til å gå videre. Og vi åpner for spørsmål etterpå. Vær så god. Da er det Lars Gulbrandsen som... Vi ser da på min lille jukselapp her. Kan vi ta vare på naturen når vi skal nå klimamålene? Meget hot topic. Vær så god, Lars. Tusen takk. Det vil. Bra. Ja, du snakket litt, Kristin, om målstemning og vemod, men vi er også hoppende glad fordi vi har fått disse prosjektene her. Og det prosjektet her, det er et sant Barna-Platon-samarbeide, kan vi trygt si, fordi det er instituttene som er med her, det er jo FNI, og så er det CICERO, og så er det Frisch-senteret, og så er det Nibio. Og så jeg tror dette samarbeidet her, det hadde ikke kommet i stand, og dette prosjektet hadde ikke sett dagens lys uten Platon-samarbeidet som har ristet oss sammen. Og det er også veldig hyggelig at alle liksom, de sentrale i prosjektutviklingen og arbeidspakkeledere er her, så det er jo Erlend som har introdusert seg selv allerede fra CICERO, og så er det Gunnil fra Nibio, så er det Snorre fra Frisch-senteret, og sist men ikke minst så er det min gode kollega Jørgen fra FNI. Og så er det meg da. Dette prosjektet har en lang og vanskelig titel, EU Climate Policy Implications for Land Use in Norway, Managing Trade-offs and Achieving Policy Coherence. Men vi kaller det bare for klimaland, så husker vi på det. Bakgrunnen her, og litt av utgangspunktet, det er jo som dere Erlend har sagt litt om allerede, altså Norge er i praksis full deltaker i EUs klimapolitikk gjennom en egen klimaavtale med EU fra 2019 fram til 2030.
Og det er full deltakelse da i EU ETS, som vi har vært med, i siden 2008-2009. Og så er det da innsatsfordelingsforordningen, og så er det skog- og arealbruksregelverket, som vi har hørt om tidligere i dag også, LULUCF. Vi fikk også høre at skogen, det årlige nettopptaket i skog, det tilsvarer omtrent 40% av de samlede utslippene fra alle andre sektorer kombinert i Norge. Så skogen er veldig viktig i klimasammenheng. Jeg blir alltid litt nervøs når jeg skal presentere noe tall om skog når Nibio er til stede, fordi dette er veldig komplisert, og det er litt sånn flere måter, og det er mange nyanser her, så andre sammenhenger. Så, som regel så er det ingen som vet noe om skog og LULUCF, så da er det veldig trygt å snakke om det. Men i denne sammenhengen her så må jeg passe på å formulere meg presis. Men i hvert fall så fikk vi høre det som er så helt sikkert at per i dag så er skogen tar opp veldig mye CO2. Men samtidig så er det viktig å huske på at vi bygger ned natur i Norge hvert eneste år. I perioden da 1990 til 2019 så ble det gjennomsnitt bygget ned 5000 hektar natur hvert år i Norge. Det er det samme, det er 50 kvadratkilometer. Og det i dag så kom jo nyheten som sikkert flere har fått med seg at vi har fått en ny, eller vi får en ny nasjonalpark i Østmarka. For å sette dette her litt i kontekst, så er den størrelsen på den, det nye området som vernes da, det er 54 kvadratkilometer. Tilsammen er det 71 kvadratkilometer, fordi det også er et stort naturreservat på 17 kvadratkilometer med i verneområdet. Men samtidig så bygger vi altså ned, og det er jo supert, jeg bruker Østmarka mye selv, og veldig glad, og veldig glad for vernenasjonalparken der. Men så er det viktig å huske på at vi bygger ned altså 50 kvadratkilometer hvert år, på grunn av. Og de viktigste driverne for det det er vel 43% er ny bebyggelse, boligbygging, hyttebygging, næringsbygg og så videre. Så er det 26% tror jeg som er på grunn av veibygging, både private veier og offentlige veier. Og så er det 10% på grunn av kraft, altså kraftlinjer først og fremst. Og så er det en del andre mindre kategorier da. Men vi bygger noe natur på grunn av at vi bygger ut infrastruktur i Norge. Og det aller meste av karbontapet i Norge kommer da av avskogningen, beregnet til gjennomsnitt 3 millioner tonn årlig siden 1990. I tillegg så vet vi at Norge trenger mye mer fornybar energi for å nå klimamålene. Energikommisjonen sa at vi trenger sånn mellom 23 og 35 terawattimer ekstra innen 2030 for å nå klimamålene. Elektrifisering er jo en hovedstrategi i Norge, men vi vet også at utbyggingen av fornybar energi har konsekvenser for arealbruk og samlet belastning på natur. Ikke så mye på nedbygging, selv om kraftlinjer bidrar ganske mye, og vi vet at vi trenger mye mer nett i Norge. Men når vi ser også på arealbruken, da, for eksempel for vindkraft, så er den ganske betydelig. Selv om det ikke er så mye fysisk nedbygging på bakken, da, så fysiske inngrep er litt mindre. Så forklaringsfokus er på en måte at vi skal se på totaliteten av EUs klimapolitikk, disse tre pilarene, hvordan det påvirker norsk arealbruk. Og det vi mener med arealbruk, det er implikasjoner, altså hva brukes arealene til, og potensielle målkonflikter. For eksempel om vi skal bygge vindkraft her, eller om vi skal verne området, om vi skal bruke skogen til treprodukter, som vi hørte om tidligere i dag, om vi skal ha høyere avvirkning, eller om vi skal ha mer vern og hva det betyr for karbonopptak i skog. Så vi skal se på utslippseffektene av arealbruken og implikasjoner for forvaltningen, og potensielle implikasjoner også for naturmangfold og samlet belastning, selv om ikke vi skal undersøke det eksplisitt, så er det en del av bakteppet her og helhetsbildet. Så EUs klimaregelverk det gir litt ulike føringer, og det kan gi også målkonflikter som vi kan antagelig vil se mer av i tiden fremover. Hva skal vi bruke arealene til, og hvordan forvalter vi best arealene? Så det overordnede forskningsspørsmålet her, det er hvordan EUs klimapolitikk, og da de tre pilarene i Fit for 55-pakken som jeg nevnte innledningsvis, påvirker norsk arealbruk, og hvordan Norge kan nå klimamålene og samtidig oppnå da en coherent eller sammenhengende politikk på tvers av sektorer, styringsnivåer og samfunnsmål. Og da har vi 6 arbeidspakker i dette prosjektet. Den første arbeidspakken så ser vi på EUs klimapolitikk litt i stort, og implikasjoner for arealbruk, hvordan går alle disse ulike tingene i Fit for 55-pakken sammen, med særlig fokus på LULUCF-regelverket, men også taksonomien og Repower EU, som sier at nå skal konsesjonsprosesser gå mye raskere i EU, og det bør det også gjøre i Norge, og hvordan, hvordan samspiller alle disse ulike føringene, og også styringssignalene fra EU i Norge.
Den andre arbeidspakka, den skal se på utslippskilder og drivere for LULUCF-utslipp, som hva de største utslippskildene, og hva de viktigste driverne for arealbruksendringer. Så har vi en tredje arbeidspakke. Ja, den andre arbeidspakka leder jo NIBIO, den tredje skal også NIBIO lede, som skal se på utslippseffekter av skogforvaltning, altså skogen som et karbonlager, og hvordan kan vi øke, er det mulig å bruke skogforvaltning for å øke effekten av øke karbonopptak i skog da, på kort, på mellomlang og på lang sikt, og hvilke implikasjoner har det for skogforvaltningen, og også hvilken rolle har skogeierne. Vi har jo veldig mange skogeiere i Norge, og de er veldig mange små skogeiere, så på en måte, hva betyr skogadferdsendring blant skogeiere? Så skal vi ha en arbeidspakke som ser på nedbygging av myr. Det har vært på en måte et moving target, hvor vi har hatt et forbud mot nydyrking av myr, og så har det utviklet seg til og rullet videre, og nå er det da nedbygging av myr som kommer, men samtidig er det mange dispensasjonsmuligheter, og her kommer nettopp dette med flernivåstyring inn, der kommunene vil få mange dispensasjonsmuligheter, men akkurat hvilke de vil få i dette nye nedbygging av myr, vet jeg ikke, det ikke klart ennå, og så er det også hvordan det vil praktiseres ute i kommune-Norge, så her vil det være interessant å se på hvordan flernivåstyring spiller seg ut. Så er det en femte arbeidspakke som skal se på fornybar energi og implikasjoner for arealbruk, som jeg var inne på, utbygging av vindkraft, men også nå kommer sol i mye større grad. Og solparker kan ha stor betydning for også opptak i skog, fordi en del av de store arealene hvor det er aktuelt å bygge solparker er skogarealer. Så hvis man hugger skogen for å bygge en solpark, så vil det jo få et karbontap med en gang, umiddelbart. Jeg nevnte jo allerede forskningspartnerne, det er NIBIO, CICERO, Frisch senter, og da har jeg ledet av FNI dette prosjektet. Og så er det brukerpartnerne med her, det er Miljødirektoratet, Landbruksdirektoratet, NVE, Skogeierforbundet, Norskog, Nye Veier og Sabima. Og prosjektperioden er frem til 2027. Finansiert av Areal under press, og det her var en hard konkurranse, og bare 10% innvilgelse, så vi er veldig fornøyde og stolte om at vi fikk det prosjektet her. Gratulerer, veldig spennende både prosjekt og samarbeid. Og da, Taran, får du siste presentasjon om et prosjekt som heter Fair Power, som dreier seg om rettferdig fordeling og energi- og klimapolitikk. Tusen takk. Ja, jeg skal altså nå avtre som prosjektleder for Platon fra Ciceros ledelse, og tiltre som prosjektleder av prosjektet Fair Power, som også er ledet av Cicero. Så i tillegg så jobber jeg da mer i SSB enn på Cicero, men jeg jobber litt begge steder. Jeg har tenkt til å gå gjennom noen lærdommer fra Platon på dette feltet fordelingseffekter av lavutslippspolitikk, før jeg går nærmere inn på hva vi har lyst til å gjøre i Fair Power, som starter neste år. Så når det gjelder lærdommer fra Platon, så har vi faktisk to prosjekter. Det ene er fortsatt pågående, som ser på fordelingseffekter først av 2030-målene. Og så ser vi også nå på fordelingseffekter av utlandets politikk versus Norges politikk. Og det som er felles med Fair Power er at vi bruker makro- og mikromodeller i tospann. Så derfor har jeg lyst til å gå litt inn på hva vi egentlig har gjort i SSB da, på disse feltene. SSB har lang erfaring med mikromodeller, fordi vi har jo mye data som vi kan koble sammen og få informasjon på veldig detaljert husholdningsnivå. Og på den måten så kan man for eksempel da fange opp direkte fordelingseffekter som følge av politikk eller andre prisendringer som foregår. Vi gjorde eksempelvis et prosjekt i 2022 om energikrisen og strømstøtten og hvordan den fordelingsmessig falt ut. Så har SSB også lang erfaring med makromodeller, og særlig studerer vi velferdseffekter av klimapolitikken ved hjelp av disse makromodellene. Men det vi får ut av er jo velferdseffekter på helt aggregert nivå, en representativ husholdning. På den andre siden så kan sånne modeller fange opp flere indirekte effekter enn det mikromodellene kan. Så derfor vil vi gjerne gjøre dette i tospann. Da får vi både fordelingseffekter på inntektsgrupper,
for eksempel, og vi får direkte og indirekte effekter med. Så for å si litt mer da om hva disse direkte og indirekte er, så er det den mest direkte effekten er at i forbruket til folk så har de forskjellige budsjettandeler på ulike varer, og det varierer fra inntektsgruppe til inntektsgruppe. Så her har jeg satt opp 10 inntektsgrupper, hvor eneren er de minst velstående, og tieren er de rikeste. Og det som er felles for de rosa søylene her, de rosa varene i konsumet, som er henholdsvis elektrisitet, drivstoff og mat, er at de blir nokså direkte og mye påvirket av klimapolitikk. Og det andre viktige fellestrekket er at de har tydelige budsjettprofiler. Som dere ser, så vil de falle med inntekt. Så jo lavere inntekt familien har, jo mer av budsjettet bruker de på disse varene. Og det betyr at når prisene på disse varene øker, så rammer det lavinntektshusholdninger sterkest. Og jamfør det fant vi også i den mikrostudien jeg nevnte om strømkrisen, at det var de minst velstående som kom dårligst ut. Negative fordelingseffekter. Så i makro-mikro-koblingen så kan vi også få frem flere effekter. Både på prisene, sånn at prisene kanskje ikke blir akkurat de samme som de direkte prisene, men også på inntektskilder. Og det som er viktig å se her er at når det gjelder overføringer, så har de minst velstående husholdningene en stor andel overføring, mens det faller dramatisk ned til de rikeste. Og så er det motsatt for kapitalinntektene. Så hva betyr da disse to effektene i sammenheng? De betyr at vi får den rosa fordelingen. Det er slik at de fattigste familiene de får lavere velferd, men hvis vi går opp til den tiende og rikeste gruppa, så får de enda mer negativ effekt på sin velferd. Og dette er jo litt motsatt, ikke sant, av det vi fant for i en mikrosammenheng. Her treffer politikken rettferdig. Klimapolitikken er rettferdig. Den grønne der viser hva man får av mikroplan av disse budsjettandelene. Og der får vi som forventet at det er de med lavest inntekt som blir mest rammet. Men vi får en effekt til, og det er den lilla som kommer fra inntektskildeandelene. Det er nemlig sånn at de minst velstående får relativt lite inntektsfall, fordi de lever mye av overføringer som blir priskompensert eller inflasjonsjustert. Mens de rikeste, som lever på kapitalinntekter i stor grad, de faller mest i velferd, fordi bedriftene som blir rammet av klimapolitikken, her er det forurenser som betaler, så da får de næringslivet trangere kår, og det går utover kapitaleierne. Så konklusjonen i denne analysen er at de lilla effektene er sterkere enn de grønne, sånn at klimapolitikken faktisk virker rettferdig når man tar disse hensynene. Og det viser at det er så viktig å få med seg både makro- og mikroeffektene, skal vi fange opp sånne typer effekter. Vi har også gjort en studie av fordelingseffekter av utlandets politikk, og der finner vi at den virker faktisk enda mer utjevnende, da, eller går hardere utover kapitaleierne. Og det skyldes først og fremst at vi får mindre etterspørsel etter olje og gass, hvis alle land oppfyller det de har lovet i Parisavtalen. Altså ikke helt i 2 eller 1,5 grader, men NDC-ene, det som de har lovet inn for 2030 cirka. Og når olje- og gassprisene faller, så vil det gå utover kapitaleiere. Mens det faktisk vil gagne dem som bruker mye diesel og bensin som del av budsjettet sitt, som er de minst velstående.
Men vi tror jo at vi ikke har fanget opp hele sannheten her. Så derfor, fair power. A fair low emission transition of the power market. Da skal vi jobbe videre med dette. Vi skal lage en ny og rikere, mer oppdatert mikromodul som er basert på mye nyere tall. Nå har vi fått en ny forbruksundersøkelse. Den gamle var fra 2012 og er egentlig utdatert. Vi skal koble mange data sammen her, sånn at vi kan få med flere typer effekter. By-land-fordelingen for eksempel, enslige eller barnefamilier, yrker, studenter. Og vi kan også få med flere indirekte effekter og virkemidler. For eksempel kan vi har sett på forurenser betale, men det kan hende at det er offentlig som betaler, subsidierer, da får vi en helt annen profil. Elbilstøtten for eksempel. Og så skal vi se på kompensasjonsordninger i den grad det går ut over fordelingen på en måte vi ikke vil. Og så skal vi fokusere her på kraftmarkedene i denne studien, men de blir jo igjen påvirket av klimapolitikken. Så her er deltakerne, ledes altså av Cicero. Av brukerpartnere så har vi holdt oss litt mer nøysomme i dette prosjektet enn i Platon, men vi har med viktige departementer, klima og miljø, finans og olje og energi. Vi har med Naturvernforbundet og NVE. Og i tillegg til Cicero vil SSB da være med, Fridtjof Nansens institutt og TØI, Transportøkonomisk institutt, som også alle var med i Platon. Tusen takk. Tusen takk, Taran. Dette er jo tre konkrete prosjektideer som har fått finansiering. Det bobler jo mange andre prosjektideer også. Så det kommer mye med helt sikkert ting som vi kan spore tilbake til Platon videre fremover. Vi er straks på overtid, men hvis noen brenner inne med et spørsmål nå, så kan vi åpne for litt. Vær så god. Jeg skal være superkort, men på vegne av regionalt politisk nivå, så merker jeg meg at regionalpolitikken er ikke med i noen av disse tre prosjektene. Jeg kunne tenke meg det hadde vært naturlig at jeg hadde vært med i de to første, i hvert fall. Akershus fylkeskommune, som jeg kom fra før Viken, fikk i 2012 skog og landskap ved Gunhild til å gjøre en undersøkelse av klimaoptimalisert skogbruk. Og den rapporten slo fast at ok, skal vi først drive forvaltning i Akershus, så er det viktigste klimatiltaket å klimaoptimalisere hogsttidspunktet. Vi ser nå at i framskrivningen at CO2-opptaket fra skog vil synke i årene fremover. Hvis vi fikk klimaoptimalisert skogbruket med noen insentiver, så kunne vi kanskje snudd denne der en del. Det har vært veldig spennende å se på. Tusen takk skal du ha. Dette er jo tre helt konkrete prosjektideer som ikke kan favne overalt. Og de problemstillingene som du tar opp, de favnes helt sikkert opp av noe annet. Liten kommentar for deg, vær så god. Helt kort. Det var det første prosjektet som jeg synes var spennende. Og så hadde jeg et spørsmål. Det er nettopp gitt ut en rapport som heter Regional Vulnerability for the Green Transition. Det er en EU-rapport som er laget av London School of Economics, som viser at den grønne omstillingen, den bidrar til at noen regioner, det koster mye for de, mens andre regioner får veldig mye gevinst av det. Det er mye av arbeidsmarkedet, mange deler av næringslivet som går opp og ned. Men Norge er jo ikke med i EU, så Norge er ikke med i den studien. Og så tenkte jeg at det første prosjektet, det hadde vært utrolig spennende om at man kunne ha sett på den problemstillingen. Altså hvilke regionale virkninger av den grønne omstillingen. Mm. Det hadde vært utrolig spennende. Det er et tema som vi har vært inne på i mange sammenhenger. Ja. Det viser at i EU så er det jo det som gjerne kommer til å hindre den grønne omstillingen. De regionene som kommer dårlig ut, de kommer til å nekte å gjennomføre det. Takk. Det er en veldig interessant problemstilling som vi ser i mange land. USA også, for eksempel, er jo også en sånn type sak. Da tror jeg rett og slett at vi må si takk for denne gangen. Dette var det siste seminaret vi hadde i Platon-sammenheng.
Men det er ikke det siste seminaret vi kommer til å ha om forskning mellom samarbeidspartnere i Platon, enten det dreier seg om forskningsinstitusjoner eller samarbeidspartnere som er eksterne. Så tusen hjertelig takk for samarbeidet så langt, og så ser vi bare frem til nye muligheter fremover. Og så er det litt lunsj her ute nå, og så kan vi klappe.